Hei, hei alle sammen. Hjertelig velkommen på vegne av NHO Agder, Agderposten og Arendal Næringsforening har vi gleden av å invitere til denne næringspolitiske debatten før lokalvalget 9. september. Arendal Næringsforening en partipolitisk nøytral interesseorganisasjon for næringslivet i Arendal. Vi samarbeider til daglig med alle partiene i Arendal, og de fleste av de politikerne som kommer til opp i panelet her hvert øyeblikk, har vi jevnlig og god kontakt med. Før debatten har jeg lyst til å gjøre, og før vi får høre litt mer om skillelinjene mellom partiene, så har jeg lyst til å gjøre noe så uvanlig som å uttrykke vår dype respekt for politikerne i Arendal. Uavhengig av enkeltstandpunkter, enten vi enige eller uenige, så har vi i Arendal en gjeng med hardtarbeidende og sympatiske politikere. Det et godt klima i byen vår for å ta opp alle typer problemstillinger, og jeg møter dyktige og godt forberedte politikere i de fleste sammenhenger. Det til tider tøft å være lokalpolitiker, så jeg ønsker disse som kommer opp på scenen her all lykke i den neste valgperioden som vi har foran oss. I fjor så gjorde Arendal kommune og bystyret en ganske grundig undersøkelse om næringsattraktivitet i Arendal. Denne viste at det flere områder som politikere og kommuneadministrasjonen kan jobbe med for å oppnå bedre resultater. I en næringsattraktiv kommune det bedre grobunn for nytenkning, nyutvikling og nyskapning. Vi har noen utfordringer som vi må tørre å snakke om også. Næringslivet har selv et ansvar for å bidra til løsninger, men politikerne med på å gi næringslivet viktige rammebetingelser. Vi må øke graden av sysselsetting i Arendal. Vi må øke jobbskaping og vekst. Vi må redusere frafallet i skolen og antall unge som faller utenfor arbeidslivet. Vi må trygge tilgangen på solid kompetanse til bedriftene. Vi må tiltrekke oss nye virksomheter og øke grobunn for gründervirksomhet. Og vi må legge forholdene til rette for at de som vil skape og utvikle innovasjon får muligheter og rammebetingelser til det. Næringslivet vil møte en ja-kommune. Søndagsåpne butikker for mange blitt et symbol. Et symbol på politikere som sier nei når handelsnæringen vil utnytte mulighetene. En mulighet som nære konkurrenter får lov til. Symbolbeslutninger viktige. I undersøkelsen opplever 64% av bedriftene i Arendal at de avhengige av et godt forhold til kommunen. Det understreker viktigheten av at et godt samspill nødvendig for at man skal oppleve næringsvennlighet fra den offentlige side. Bedriftene ønsker at politikere og kommuneadministrasjonen skal kjenne næringslivets behov bedre. Innsikt og kunnskap hos politikerne vil gi en bedre opplevelse av service og næringsvennlighet. Det vil gi bedre offentlige beslutninger. Vi håper denne debatten vil være med å belyse litt mer om hva våre politikere vil. Hva vil de forskjellige partiene bruke tiden på i årene som kommer? Og hva det som viktig for at vi nå skal skape et attraktivt næringsliv? Det ingen enkle løsninger på de oppgavene jeg nettopp har nevnt, men dagens debatt vil forhåpentligvis avklare standpunkter og tydeliggjøre hvem som faktisk mener at det vil si ja til positiv næringsutvikling.
Så før vi nå går videre med litt mer introduksjon, så skal jeg få lov til å ønske politikerne hjertelig velkommen opp. Og da begynner jeg i en tilfeldig rekkefølge her. Men da ønsker vi Ingebjørg Godskensen fra Pensjonistpartiet velkommen. Vi ønsker Egil Hagen fra Helsepartiet velkommen opp. Dere kan bare komme. Anders Kylland fra Fremskrittspartiet. Geir Fredrik Sissener fra Høyre. Pål Korn Pedersen fra Venstre. Terje Eikin fra KrF. Robert Cornelis Nordli fra Arbeiderpartiet. Millie Grundesen fra Senterpartiet. Einar Kraft Myhren fra SV. Jens Aldo Carrizo Nilsen fra Miljøpartiet De Grønne. Og Ann-Katrine Nygaard fra HV-lista. Velkommen opp. Og til å introdusere dagens debattleder, så vil det bli gjort av regiondirektør i NHO Agder, Siri Mathisen. Dette blir en veldig spennende kveld. Vi ser at det er veldig opplagte politikere her, og vi ser også at de har dere et strålende publikum. Og det er gøy at det er så fullt her. Næringspolitikk og engasjerte politikere, den miksen, er utrolig viktig for å sikre velferden vår i vårt fantastiske land. Så det jeg er veldig spent på i kveld, det er å se og høre hvordan dere tar ansvar for en mer aktiv næringspolitikk i denne byen, selv om ikke det er en lovpålagt oppgave. Men først og fremst så har jeg lyst til å gratulere Arendal. Arendal har klatret over 20 plasser på vårt kommune-NM fra fjoråret. Det betyr at Arendal har plassert seg som en av de 100 beste kommunene. Det er en milepæl, men det er sannelig ikke godt nok, så her må man gnu på. Fordi det som er det mest kritiske, som Morten var inne på, det mest kritiske indikatoren her, det er et veldig skrint arbeidsmarked. Derfor blir det som det blir. Men det som er veldig viktig å merke dere, politikere, det er at der hvor det er veldig mange private arbeidsplasser, der er det en straks høyere sysselandel. Det er yngre arbeidsstyrke, mer kjøpekraft, og ikke minst her ser vi også et mye lavere sykefravær og en mindre uføre andel. Det som også er veldig viktig når vi snakker i dag om bedrifter og verdien som Morten var inne på her med symbolpolitikk, det er veldig viktig å heie frem bedriftene. De fleste bedrifter i Norge, hele ryggraden, er små og mellomstore bedrifter, og de står for 40% av verdiskapingen her i Norge. Og så har jeg også lyst til å si at i dag og fremover blir det langt mer krevende å drive bedrifter. Jo, hvorfor blir det det? Jo, fordi vi skal ha grønne løsninger, grønn teknologi, helt nye forretningsmodeller, og det skal konkurreres i et verdensmesterskap for noen av de største hver eneste dag. Og i tillegg så skal det skaffes disse mange lønnsomme bedriftene, og da har jeg lyst til å merke dere også. 50 000 arbeidsplasser som skal bli borte og har blitt borte innenfor olje og gass. For at vi skal få tilsvarende verdiskaping av alminnelige arbeidsplasser på land, så må det skape 600 000 arbeidsplasser. Så verdiskapingen knyttet til olje og gass, den er utrolig høy, og en arbeidsplass er ikke bare en arbeidsplass. Men det viktigste er også at vi skal sikre en sosial bærekraft. Det er veldig viktig, store oppdrag, men jeg er helt sikker på at bedriftene er klare til å være med på løsningen. Men det handler nemlig om at dere er våkne, og jeg er helt enig, en utrolig positiv holdning av politikere. Dere er alltid tilgjengelige og lett å snakke og ha dialog med. Som sagt, og jeg har også lyst til å si en stor takk til deg, Morten, og næringsforeningen, for at vi nettopp kan få til dette sammen. Og så skal jeg gi ordet til min kjære kollega, Trond Madsen. Vær så god.
Takk for det. Skal vi se. Vi får ikke noe lyd her etter hvert, det er greit. Hyggelig å se dere. Var ikke noe gøy på TV I kveld? Vi får prøve å lage det gøy her. Og kanskje vi også kan gå herfra med litt kunnskap og bedre bakgrunn for det som viktig skal skje om 14 dager siden, nemlig lokalvalget og hvem som skal styre denne byen de neste 14... Nei, nei, kanskje ikke 14. Det sånn Trump-perioder, det 14. Neste fire årene. Vi har delt opp denne debatten I tre hovedtemaer, og så skal vi avslutte med en ordførerduell mellom to av de store odds-favorittene vi leste I Agderposten, Geir Fredrik Sissener og dagens ordfører Robert Cornelis Nordli. Og så skal vi også legge inn en liten beinstrekk om en liten times tid, har vi tenkt, før den ordførerduellen, men jeg håper dere har lyst til å få med den. Vi skal snakke litt om samferdsel, vi skal snakke om næringsutvikling, og vi skal snakke om Arendals rolle I nye Agder. Det de, de tre temaene vi har satt opp på forhånd. Og vi begynner med samferdsel. Og jeg har lyst til å begynne med ordføreren. Det for mange biler I Arendal sentrum? For mange biler? Ja. Nei, først og fremst må jeg si takk for at vi får lov til å debattere næringspolitikk. Det har vi gledet oss til, fordi at I løpet av den perioden vi har lagt bak oss, så har vi laget en mer, utviklet en mer offensiv næringspolitikk for Arendal. Vi har fått etablert en næringspolitisk handlingsplan. Vi har igangsatt regulering etter etterlengta næringsarealer. Vi har etablert nye møteplasser med næringslivet. Alt dette skal du få lov å snakke om senere, men når vi kommer til biler, så synes jeg at bilene har vært bortskjemt med veldig god utsikt I Arendal. Med at de har hatt de beste plassene nesten I byen. Nå ønsker vi å få de siste bilene inn I parkeringshus, og så får vi menneskene mer plass I byen, og det blir enda mer trivelig når vi får det siste parkeringshuset på plass. Og det klarer vi takk å være samarbeid med næringslivet. Skal Arendal bli en bilfri by de neste fire årene? Vi skal bli en bilistvennlig by, tenker jeg. Det bilisten vi ønsker å ivareta, jeg tror at vi setter veldig pris på de gode møteplassene vi har fått, sånn som på Torvet, Barbu, Vi skal skape flere sånne møteplasser I sentrum. Hvordan ser du på dette, Geir Fredrik Sissener? Hvordan stiller Høyre seg til dette med å få bilene vekk fra sentrumsgaten og inn I fjell? Det et mål å ha en bilfri, et bilfritt sentrum? Vi jo en av Norges flotteste byer, og at vi så heldige å ha så mange parkeringsplasser I fjell, og nå kommer det over 200 til. Vi helt avhengig av at handelen I sentrum fungerer på en best mulig måte. Og det gjør vi hele tiden gjennom disse parkeringsanleggene som I fjellanlegg. Så ønsker Høyre å gjøre noen av dagens parkeringsplasser om til grønne oaser. Det hadde vi egentlig trodd ville skje I denne perioden, men det har ikke skjedd. Det gjelder på Jektekaja, det gjelder ytterst på Pollen, og det gjelder området rundt Grid og den parkeringsplassen der. Det vil I hvert fall Høyre jobbe for I kommende periode, men vi må sørge for at det gode kollektivakser inn I sentrum, og at folk kan bruke bilen. Høyre var jo en eksponent for korttidsparkering, slik at du kan gjøre kort æren inn og hente noe, kjøpe noe, og det har vi fått gjennomslag for. Og vi fikk også gjennomslag for at det må være parkeringsplasser på gateplanen I Arendal, slik at handelen ikke går ned. Og det fikk vi reversert, og det jeg veldig glad for at vi gjorde det. Det var en veldig viktig beslutning, for vi så at det var en del av de handelsdrivende som slet med en gang det vedtaket kom på banen, så det vi veldig glad for. Så vi må finne den rette miksen, det jo det som hele kluet, og det tror vi ferdig med å få til. Vi får ytterligere 200 parkeringsplasser på P-hus Tjålmen, og da har vi grunnlaget for å fjerne de plassene som vi nå snakker om. Det må jo komme I riktig rekkefølge dette her. Det som viktig, det at for handelen I sentrum, så det kjempeviktig at Vi har attraktive steder å være. Lekeplass på Torvet et fantastisk sted. Vi ønsker også en isbane på vinterstid her. Så vi må gjøre alt vi kan for å styrke handelen I sentrum, fordi at vi ønsker at mennesker skal bo I sentrum, og ferdes og jobbe I sentrum. Og det kjempeviktig for enhver by, og også for Arendal. Det mulig jeg har tungt for det, men hvis jeg skal greie opp, tolke det dere nå begge to sa, så hørtes det ut som dere egentlig veldig enige på disse punktene. Anders Skylland, Fremskrittspartiet vil jo være et sånn bilvennlig parti. Har dere også blitt tilhengere av denne grønne byen uten biler I gatene?
Jeg tror hvis du går tilbake til 80-tallet, og han hadde da sagt at I 2019 så var det ingen trafikk på Langbrygga, ingen I Kirkegata og I Havnegata og alt det der, så hadde man ristet på hodet. Så vi skal ikke lukke øynene helt for at ting vil være annerledes ut I fremtiden, men dette må skje naturlig og ikke gjennom pålegg og vedtak. Og det kan også tolkes som at det første skritt I veien på å få en kanal. Hvis man gjør byen bilfritt, så det lettere å få bil en kanal og så videre. Så det mange elementer som en må drøfte, og det kan vi gjøre, men vi må ikke fatte sånne bastante vedtak som sier at det skal være bilfritt for enhver pris, for det går for fort, og da vil det ramme den næringsdrivende byen. Men jeg helt enig med Geir Fredrik at jektekaja, den kan vi godt gjøre noe med, fordi at det jo helt, jeg vil jo si, det passer ikke inn med biler der, og kjøre rundt hele Tyholmen for å parkere på det området der. Da har man muligheter til å kunne gjøre noe, så der kan det godt komme gress eller andre ting, men jeg tror vi skal skynde oss sakte hvis det målet om å gjøre byen bilfri. Men det også slik at dere har jo eller har jo vært pågått et langt arbeid med en såkalt ATP-plan I byen, og da har det, der det jo et mål om at det skal, det har vært formulert et mål I forbindelse med ATP-planen om at det skal være nullvekst I biltrafikken. Og for å klare det så må altså andelen av daglige reiser som foregår med kollektiv sykkel og gange øke fra 25% som det I dag til 32%. Og dere skal ikke ha noen bompenger eller restriktive tiltak. Det troverdig, Pål Korn Pedersen, at man kan få til dette uten noen av disse restriktive tiltakene? Nei, for å svare kort på det først, nei, det ikke troverdig I det hele tatt. Men tilbake til det første spørsmålet, det jo helt fullstendig visjonsløst feil spørsmål å stille. Det vi skal spørre det for få mennesker I byen? Vi skal ikke spørre hvor mange biler der. Bilene jo kun et redskap for oss mennesker, og hvis det redskapet fører til at vi struper det, at det meg som råper eller noen andre? Det ikke... Du får prøve med den håndholdte inntil videre. Og det klart at hvis vi sier at vi lager et system hvor vi ikke lenger får mennesker til byen, så har vi jo tapt. Men det menneskene og ikke bilene som skal stå I sentrum I denne debatten her sånn. Og når man snakker om bilfritt eller ikke bilfritt, så det jo ikke slik at vi skal strupe biltrafikken fra dampen I vest og fra Langsekrysset eksempelvis. Men vi skal ta vekk noen flere gater. Vi har også snakket om, som Geir Fredrik inne på, jaktkaja. Men det vi så at når vi bare hadde et kalde gjerne pisktiltak, og ikke en gullrot I tillegg, så var ikke folk klar for det. Så det vi har snakket om I posisjonen, det at det å gjøre jaktkaja grønn, blant annet, det skjer når vi har Tyholmen P-hus på plass. Da kan vi gjøre de tingene samtidig. Vi lærte noe, vi var ikke taktisk gode nok når vi prøvde dette sist gang. Men visjonen må jo være et levende sentrum fullt av mennesker, og så må vi da ordne hvordan vi skal legge biltrafikken til rette med det som fokus. Men det ikke for Venstre I Arendal et problem at om biltrafikken inn til byen øker, selv om du kan gjemme bort bilen I parkeringshuset I fjell? Jo, og derfor så har jo Venstre som et av få partier sagt at vi må, skal bare presisere, vi har ikke sagt at vi skal ha bomring eller veiprising, men vi må tillate oss å diskutere det. For igjen så det et spørsmål, et perspektiv som mer overordnet enn bompenger. Vi har ikke noe bomkrise, vi har en klimakrise. Hvorfor? Og det jo det perspektivet at vi må diskutere dette her, og da mener vi også for næringslivet for at de skal få mer plass på veien, for de kan ikke ta bussen. Så faktisk legger vi til rette ved at veiene blir mer tilgjengelige, men at persontrafikken skal mer over på kollektiv, De satsingsmidlene der, ved hyppigere bussavgang, hyppigere feie, billigere priser, de må skje gjennom en overføring med veiprising eller bom. Hvorfor tør ikke Arbeiderpartiet si det I Arendal, Robert, slik som Arbeiderpartiet jo for de tingene som Pål Korten Pedersen argumenterer for alle andre steder enn I Arendal? Hvorfor tør ikke mener det samme I Arendal? Det ikke sånn alle steder I Norge at man imot bomring, for det finnes andre løsninger. Vi kan satse mer på kollektiv. Vi ønsker på lik linje som Kristelig Folkeparti å prøve ut en 10-kroning I kollektivreiser. Det har de prøvd I Haugesund. Det økte kollektivandelen med 40%. Hvorfor I all verden kan ikke vi prøve det I Arendal? En annen måte jo at hvis alle sammen tar bussen en gang I uka, så har vi jo løst trafikkutfordringer for en god tid fremover. Men så gjelder det ikke bare inn til sentrum, og det gjelder ikke bare til jobb. Og med det mener jeg at vi I et NM, I et stort NM knyttet til handel. Det ikke bare Arendal, vi har en konkurrent, Sørlandsparken en sterk konkurrent. Vi har også, må ta hensyn til boligmarked og fritida til folk.
vi har ikke behov for bomring I Arendal. Vi ønsker ikke det. Vi ønsker heller en tier, så det enda mer på kollektiv. Men det ikke slik da, Terje Eiken, at det å si nei til en bomring, som da de fleste av dere I panelet har gjort før dette valget, det også å si nei til masse penger som kunne finansiert infrastrukturtiltak. Dere har ikke masse... skal kommunen betale for det, alle disse ting for og dette skal konkurrere med skole og eldreomsorg? Du sier nei til inntekter? Premisset ditt jo helt feil, for det at I bompengeforliket nå så det jo blitt helt tydelig at det skal ikke bomfinansieres I mellomstore byer, og det vil ikke gi belønningsmidler den veien. Men så har de sagt at I NTP så må vi se på hvordan vi kan opprettholde nullvekstmålet I mellomstore byer. Så vi var bare litt tidligere ute, og det var da vi lanserte denne 10-kronersbussen. For det som Robert sier, at hvis vi alle som kunne, da snakker vi ikke om de som ikke kunne og som ikke har tilbud om buss og alt sånt, men hvis alle som kunne tok buss til jobb en dag I uka, så var dette løst. Og jeg tror at Arendal I forhold til å tenke vekst og utvikling vil være mye mer attraktiv med en 10-kroners buss enn med en bomring. Grunnen fra Senterpartiet, du ba om ordet. Synes ja. Du at alle det engasjementet rundt hva som skal skje I sentrum, det vel egentlig ikke det dere I Senterpartiet brenner for? Jo, sentrum viktig. Det veldig viktig, og det har mye med identiteten vår å gjøre. Og når du spør om vi skal ha en bilfri by, så det noen som føler seg ekskludert med det. De som gamle og svimle og ikke har fått tilgang til gratis parkering, som ikke så dårlig, men som da føler at hvis de kan komme ganske nærme og parkere ganske nærme, så kan de benytte seg av de tilbudene. Og de ekskluderer meg med å si at det skal overhovedet ikke komme biler til byen. Da velger de kjøre til Stoa I stedet for, og vi vil jo ha de til handel I byen, så derfor så ble vi nødt til å ha noen parkeringsplasser på gateplan, det bra for verdenen og omgivelsene våre. Og så det en annen ting, og det at bilene jo ikke det største problemet, bare de ikke slipper ut all verdens forurensning. Så hvis, altså, når vi har plass til å parkere i byen, og den friheten som bilen gir på å kunne bestemme hverdagen sin, Og så representerer jo en hel masse som ikke kommer noen vei med bussen, så det burde jo ikke være noe overraskende at vi heier på parkering I fjell og biler I byen. Da du snakket om de gamle og svimle, så tegnet både Pensionistpartiet og Helsepartiet seg, så vi får slippe dem til. Ingebjørg? Ja, det helt riktig, for Pensionistpartiet, vi vil ikke ha en bilfri by. For det ikke bare næringslivet som I byen, det også ganske mange gamle som bor I byen, og som også trenger å ha en bil nede. Og som vil ha store problemer hvis de må sette bilen langt utenifra. Så vi må jo tenke på en helhet her. I tillegg til det, så jo jeg også for dette her med å ha en gullrot I stedet for at du skal bli straffet, og at du skal få billigere buss veldig for. Jeg har bodd I Finland I ett år, da var det 10 kroners buss, og dette var I 88. Og da var det gratis for alle under 16 år, Og bussene var stappfulle, for det var så mange av de som betalte 10 kroner at det lønte seg allikevel. De hadde ikke behøvd å ha parkeringsplasser I sentrum, eller det var veldig få da I Helsinki, på grunn av at alle brukte bussen når det var rimelig. Og jeg tror at når du betaler 30-50 kroner for å komme fra Lindesnes ned til byen, og du har noen barn som kanskje betaler halvpris, så gjør du ikke det med den prisen som nå. Derfor vi nødt til det. Men så det jo ikke bare buss vi må tenke på, og bil. Men vi må også tenke på båt, for vi har rutebåter her. Og de må vi også legge forholdene godt rette for, sånn at folk kan tenke seg å bruke de. Hagen. Ja, altså Helsepartiet har også en del andre momenter. Når det gjelder dette med kollektivtrafikk, så foreslår vi at man kan ha et kommunalt frikort til de aller fattigste. Slik at de kan lett og med liten terskel bruke kollektivtrafikk. Og vi vil advare sterkt mot den planlagte stenging av busslommer og vanskeliggjøring av fremkommelighet på kystveien. For det en svært trafikert vei, og det faktisk gjort store undersøkelser, blant annet av Harald Sønden også, som viser at risikoen for ulykker går opp med 70% når man gjør sånne ting, og tvinger da bussen til å stå I veien for biler, og man skaper stor kaos I trafikken. Og et annet viktig problem der, det at ambulansen får store problemer å komme frem, så det må tas med I betraktning, og man må ta en ansvarlig avgjørelse på akkurat det med kystveien. Og vi ønsker generelt
en annen organisering av samferdsel. Vi ønsker at det skal være ett forvaltningsnivå når det gjelder kommunal, når det gjelder ett forvaltningsnivå for kommunale veier, men et annet og samlet forvaltningsnivå for kollektivtrafikk, riksveier og fylkesveier, slik at man får samlet ansvaret for det, og det blir lettere kommunikasjon og lettere å gjøre konstruktive forandringer. Men hvis vi ser på trafikkbildet sånn som det i dag, da, så ser vi at allerede i dag så det i rushtida i ferd med å korke seg. Arendal har ikke noe rushtidsproblem i dag, men det skal ikke så veldig mye med trafikkvekst, sier ekspertene, før det faktisk blir et stort problem. Har Arendal kommune da noen virkemidler for å sikre effektiv trafikkavvikling? Og da kan jeg jo spørre Geir Fredrik Sissener først, hvordan vil dere sikre det når dere ikke vil ha penger fra bompenger, og vi vet at det ikke noe særlig penger på disse budsjettene til Statens vegvesen eller til den type prosjekter? Det vi allerede har sett, det at ved veien fra Krøgenes til 18, så det mindre trafikk på kystveien. Det har vi allerede sett. Vi skal nå starte regulering neste år på ny vei mellom Arendal og Grimstad, og det kommer til å bety enormt mye for trafikkbildet. Vi har sagt at vi imot bomring, for det gjør Arendal mindre attraktiv. Vi må prøve alle gode insentiver først. Vi har en enorm mulighet som ligger på det som Ingeborg snakket om, på fergene. Altså, jeg har jo nevnt også i noen sammenhenger at fergene for ca. 50 år siden, da fraktet Kolbjørn alene en halv million frem og tilbake over fjorden. Da var det ikke så mange biler heller, men det viser potensialet for en ferge. Og det vi må få til nå, nå har også Kristoffer Lyngve som sitter her nå, han fikk igjen at bussen skal nå gå helt ned til Skilsø til ferja, og det sånn vi må gjøre det. Vi må få til gode systemer hvor det tilbringerbusser. Nå kommer de to første elektriske bussene til Agder kollektivtrafikk i januar, og de blir bare byttet fortløpende, så dette kommer. Og da må dette henge sammen med ferjene, sånn som vi har det pilotforsøket nå, frem til 29 år. Det må utvides. Og da blir det sømløse billetter. Det blir rimeligere. Vi støtter helt klart at det skal være rimeligere. Men det aller viktigste når vi snakker med transportekspertene, det hyppighet. Hyppighet og at det faktisk går en buss. Det der potensialet ligger, og det det vi må jobbe med. Så vi må prøve alt mulig før vi setter opp en eneste bom, for det svekker Arendals attraktivitet, og det svekker næringslivet. Men hvis det kommer til et punkt at næringslivet ikke kommer fram, da det et problem. Det må vi bare kjenne, men jeg tror ikke vi der enda. Robert Nordli, en av de tingene dere i Arbeiderpartiet har foreslått jo at Arendal kommune skal kjøpe seg inn i AKT for å ha bedre styring med kollektivtrafikken. Kristiansand kommune jo medeier i AKT, men de sitter jo ikke og vedtar bussruter i Kristiansand bystyre av den grunnen. Hva i det hele tatt motivasjonen for å bruke titalls millioner på et eierskap i AKT? Ja, først og fremst så vil jeg bare rette G. Fredrik Sissener på når man skal utrede bom. Vi skal ikke ha bom ferdig. Så vil jeg si til det du sier i forhold til eierskap i AKT. Og det handler om hvordan du forvalter eierskapet ditt i et AS også. Og jeg vil at vi skal være en aktiv eier i AKT. AKT et godt selskap. Veldig godt selskap, men når vi planla kommuneplan og ATP-en som du snakket om, så opplever vi at vi har et selskap som en sterk premissleverandør i hvordan vi skal planlegge vår framtid. Når vi foreslår for eksempel, Engen et godt eksempel på det, der snakket med Blokk Vatne på, tør å si det, søndag. De har planlagt en vei som bussen kan kjøre gjennom boligfeltet. Men man får ikke busselskap til å kjøre der. De skal fortsatt kjøre på den samme veien. Og for meg så det helt håpløst, for folk bor jo ikke langs den veien. De bor jo i boligfeltet. Det samme framtidig boligfelt i Arendal når vi har planlagt det. Så kan jo ikke bussen gå langs kystveien når ikke folk bor på kystveien. Det må gå der folk bor. Det ønsker vi å være med på og påvirke. Jeg skjønner intensjonen din, men jeg skjønner ikke hvorfor du tror at dere kommunepolitikere bedre ruteplanleggere enn de som profesjonelle på etter AKT. Ja, men det handler om å være med på å lage strategien, de overordnede planene, og det det vi blir møtt med stadigvæk. Og så det sånn at AKT ønsker oss hjertelig velkommen inn i eierskapet, ja, det de og det synes vi positivt. Det klart de gjerne vil ha pengene deres, men det underlige her med Arbeiderpartiet jo at det jo egentlig helt uforståelig hva dere mener, fordi at det Arendal Arbeiderpartiets strategi, så sier Agder Arbeiderparti at man skal legge det hele AKT og inkorporere det i og gjøre det en fylkeskommunal etat. Det handler om så hva det vi stemmer på? Ditt standpunkt, eller er det Agder Arbeiderpartiets standpunkt? Det samme, for det handler om akkurat det samme. Nemlig folkevalgt styring. Geir Fredrik Sissener, dette en god idé? Det en god idé.
Her faktisk Høyre og Arbeiderpartiet helt enige. Og jeg vil bare si at det kommer ikke til å koste mange millioner, bare så det rettet også med en gang. Det kostet 19 millioner da Austagder fylkeskommune kjøpte seg med 40% aksjekapital. Ja, men det altså tre eiere, det Austagder og det Vestagder, og så det Kristiansand kommune. Det var veldig forvirrende det med Arbeiderpartiet, det helt enig, glad du tok det opp. Men vi enige, og grunnen egentlig også den samme. Ved å ha et aktivt eierskap, så kan vi være med å forme kollektivtiden for fremtiden. Og det kommer ikke til bare å dreie seg om buss. Dette kommer til å være koblingen til vannveiene, til alle slags mulige motoriserte fremkomstmidler, forhåpentligvis elektrifiserte, og som ikke har utslipp i det hele tatt. Så dette synes også Høyre en veldig klok og god idé, og da kan vi også være med å forme fremtiden. Så vi helt enig med Arbeiderpartiet her ved. Eikid. Ja, poenget med å bli med i AKT jo at vi som kommunepolitikere har en mye større nærhet til innbyggerne. Det jo til oss de kommer og klager når bussen ikke går på gamle E18 i Moland. Det ikke til fylkespolitikerne, så vi kan være et talerør for befolkningen og de ønskene som de har. Og så det om å gjøre og tenke nytt. AKT kan i fremtiden ha en bilpool. De kan ha elektriske sykler som gjør at du kommer med ferja opp til sykehuset lett og effektivt. Så til dette med fremkommelighet. Når vi får nå ny E18, og der må vi gjøre en bred felles front fra hele vår by for å presse frem den investeringen raskt, for det blir utrolig viktig. Vi hadde i den prosessen med den planen som ligger der nå en veldig god dialog med næringsforeningen og ulike næringsaktører, som gjorde at vi kom frem til disse halve kryssa, som gjør at vi får fordelt trafikken mellom Harebakken og Myrene på en genial måte, sånn at et av disse korkpunktene våre kommer til å bli mye bedre. Og da vil jo tunnelen fra P-hus vest og opp til Myrene komme til sin fulle rett. Så siden det så lange mellom hver gang, bare litt tilbake til dette med byen. Ingen her vil ha en bilfri by, men vi vil ha en trivelig by. Da må vi lære av de tingene som vi har gjort som har vært feil. Når vi fjerner alle bilene fra Langbrygga for å sette opp noen stygge murklosser der, det var ikke et lurt grep. Så vi må ha gode møteplasser og fylle det med før vi tar vekk bilene, og så skal vi selvfølgelig beholde disse 30-minutters parkeringene som gjør at det lett å hoppe inn og hente både ski som ferdig og kake og så videre. Takk. Stikkordet kanal har også vært nevnt i forbindelse med dette her, og det vel også en form for samferdsel. Jeg har lyst til å spørre, deg, Myhren fra SV, hva vil du si det viktigste byutviklingsgrepet Arendal bør ta de neste 4 årene? Ja, dette med biler som jeg har vært inne på nå et veldig viktig punkt. Og nå har det jo vært en rørende enighet om at det ikke for mange biler. Jeg mener jo at det for mange biler. Jeg enig med Prokoren Pedersen at det for mange biler og for lite folk. Men jeg ser selvfølgelig jo problematikken til de som i dag avhengig av bil for å komme seg til byen. De som bevegelseshemmet for eksempel. Men en nødt til å gjøre noe med det. Altså befolkningen vokser, ikke så veldig fort, men den vokser. Biltrafikken vokser stadig, og det jo dagens regjering enig i at persontransporten med bil, den skal ikke øke. Hvis man ser på klimautfordringene, så bør den absolutt reduseres. Hvis man ser på andre miljøproblemer, så bør den absolutt reduseres. Men for å få det til, så vi nødt til å bygge opp alternativer som fungerer. Vi kan ikke bare si, nei, dere får ikke lov å kjøre bilen til byen, og så det ikke noe alternativ. Og det jo der debatten om bomring ofte strander, for det som i hvert fall har vært regimen frem til nå, har vært at hvis en har ønsket å legge mer til rette for kollektiv, sykkel, gange, så har staten sagt at da må dere ha en lokal medfinansiering. Hva en kaller den lokale medfinansieringen, det kan jo variere, men kommunekassa i Arendal ikke så veldig stor til sånne ting. Derfor så må en være villig til å ta i bruk ulike metoder for å få inn de midlene som skal til for å etablere tilbud. Og så kan en strupe på muligheten for å bruke bil parallelt med at det kommer alternative muligheter til å transportere seg. Og veldig mye av dette ligger jo i kommunens planer. Altså i de overordnede planene til kommunen så det veldig mange gode løsninger. For eksempel så det jo nå uttalt at dette med disse innfartsparkeringene, de ikke stedfestet, og det ikke sånn, men en kunne for eksempel tenke seg Krøgenes, at den fikk et anlegg der
Folk kommer kjørende fra øst på Tromøya for eksempel. Der kan de bytte til kollektivtransport inn til byen. Eller sykkel eller andre måter å komme seg inn på. Kanskje til og med ferie etter hvert fra Vindholmen. Men vi må runde av litt dette om miljø, men vi må jo ta med Miljøpartiet De Grønne I, når temaet miljø. Og når du hører her at alle jo egentlig mer eller mindre skjønt enige om hovedgrepet. Vi vil ha en levende og grønn by med plass til mennesker og sånn. Vi trenger kanskje ikke Miljøpartiet De Grønne I Arendal da? Jo, det trengs, for vi på en måte en vaktbisje. Vi vil gjerne, vi ønsker egentlig å og presse alle de andre partiene som sitter I bystyret nå og vi vil gjerne på en måte få I gang men vi på en måte for med kollektivtrafikk men da trenger vi penger og da må vi ha bomring og da støtter vi bomringen på en måte og da, men vi vil også på en måte tilpasse parkeringsplasser for handicapper og handicapparkeringsplasser og vi vil gjerne gi løsninger til de som trenger det, trenger bilen. Men at vi vil ha, ja. Vi skal få med siste mann I debatten her også, eller siste kvinne, for å si det. Siste, men ikke minst, Anne-Katrine Nygaard fra HV-lista. Mm. Dere blir oppfattet som et sånn ensaksparti. Dere opptatt av det som skjer på HV, og that's it. Og der vel for så vidt kollektivtrafikken god nok. Det grønt nok. Hvordan skal dere som et sånn ensaksparti forholde dere til denne type saker I de neste 4 årene? Hvordan vet vi hvor dere står I samme saker? HV-lista har lagt frem et program som både viser at vi mot bomring, blant annet, og har både I forhold til helseomsorg og skoler, og I forhold til, når vi inne på dette med bom, så som HV-lista har tatt helt klart, bestemt at de går mot bom, men også tilrettelegge for både ladestasjoner og ha en tilgjengelighet og kunne på en måte legge til rette og med gulrot rett og slett kunne få folk til å lokkes til å ta buss der det mulig men for næringslivet så jeg absolutt sikker på at hvis det kom en bomring rundt Arendal så tror jeg det hadde kvelt mye av næring Det tror jeg blir siste runde om, eller siste ord I debatten om samferdsel så far Vi skal over på næringsutvikling og næringsliv Og jeg har lyst til å begynne med deg igjen, Robert Kjøs Nordli. Du jo ordfører, og den det lett å skylde på, ikke sant? Det noe galt. I NHOs kommune-NM, som ble lagt frem for noen uker siden, så gjør Arendal det bedre enn tidligere. Men det på ett punkt hvor Arendal gjør det rett og slett ekstremt svagt, og det arbeidsmarkedet. Blant Norges da litt sånn 370 kommuner vel, som rangert her, så kommer altså Arendal på 309. Plass når det gjelder arbeidsmarkedet, som stort sett handler om deltakelse I arbeidsliv og yrkesaktiv I andelen av befolkningen. Hva det som gjør at Arendal så skårer så ekstremt svagt på disse områdene? Det må jo være et nedlag for Arbeiderpartiet, omtatt arbeid. Jeg vil ikke si at det bare for Arbeiderpartiet. Det nedlag for alle sammen I bystyret. Og Sørlandet, vi vet at sysselsettingsgraden I Østre Agder på 60,2%. 60,2%. Det positive at arbeidsledigheten egentlig rekordlav, og det har den vært over lengre tid. Og det veldig positivt, og det skal vi I fellesskap ta ære for. Men det handler om ganske mye, altså vi har jo de levekårsutfordringene vi har. Vi må satse mer på heltid, som vi har gjort I Arendal. Nå skal vi rulle det ut fra omsorg til hele kommunen. Vi må få flere lærlinger. Vi har jo et historisk lærlingløft, der vi går fra 48 lærlinger denne perioden over 100, og vi skal på 140 lærlinger. Og så har vi en avtale nå med fylkeskommunen på at alle sammen som ønsker lærlingplass I Arendal skal få det. Men det klarer ikke vi fra kommunen alene. Det må vi ha dere med på laget til å få til. Det viktig. Vi har Løkki som et fantastisk eksempel på det. Der en fjerdedel av de ansatte lærlinger. Fantastisk. Austagders beste bedrift på det. Det utrolig gøy. Derfor klipper jeg meg alltid hos Løkki. Men, jeg litt usikker på det reklame eller ei. Men vet du hva? Det fortjener de. Rett og slett.
Men så vil jeg si at vi har lugget etter på en ting over lengre tid, og det næringsareal. Og der vi har vært veldig avhengig av det private, har hatt ledig næringsareal. For kommunen har hatt null næringsareal i de siste årene. Og nå begynner jeg og Geir Fredrik snart å diskutere det. Fordi at Høyre regulerte ikke en kvadrat med næringsareal når de styrte forrige periode. Så vi har en historisk løft på det, knyttet både til Stoa, til Havna og så videre, også Heftingdalen også. Men vi er i gang, men vi gjør dette i fellesskap med næringslivet, og vi er avhengig av den gode dialogen vi har opprettet med næringslivet for å få det til. Og så skjer det mye spennende på Havna nå. Veldig mye spennende. Nå har vi fått vei videre på plan i forhold til veien rett over nyåret nå, knyttet til fra Neskil og ned til Havna. Og grunnen til at det også blir ekstra spennende, det er jo det som skjer i Åmli. Altså et av de største private investeringene som skjer på Sørlandet skjer i Åmli. Vi snakker om 3,2 milliarder investeringer. Og de skal ha en havn. Det står mellom Grenland, Arendal og Mandal. De skal selvfølgelig bruke Arendal, og da må vi tilrettelegge vei. Så er sykehuset viktig. Vi må ikke glemme sykehuset vårt, for det er med på å skape trygghet. Men det piker med en kamp hele tiden. Vi må være på hele tiden. Nå fikk jeg innspill rett før debatten her av Milli, på grunn av at vi må rett og slett være vaktbikkje til enhver tid. Og nå var det, sagt, var det 57 millioner i kutt på sykehuset. Vi kan jo ikke akseptere det. Vi skal bygge opp sykehuset, sånn som PCI-labben våres nå. De har to labber, nå trenger de en tredje. Og det er verdenskompetanse. Vi har ikke råd å miste de. Sånn kan vi fortsette. Du må huske på at du representerer et parti som sier at alle skal mestre, du må slippe andre til debatten også, Robert. Ja. Du sa ingenting om tida, Trond. Anders Kylland, synes du at, hva slags aktiv næringspolitikk er du savnet fra det sittende regimet i Arendal? De prater mye, og de gjør lite. Og det er helt, hver gang vi snakker om næringspolitikk, så kommer Robert med det der at ja, vi kjøpte ikke næringsareal i forrige periode. Nå skryter man at han har fått det på Heftingdalen stort sett, for det er jo det det dreier seg om. Og det har jo lagt i kortet lenge. Men det er jo forutsigbarheten som mangler. For, og alt det der, når næringslivet kommer til kommunen og vil ha kommunen med på laget, så er det liksom, begynner kommunen med et nei. Og så leter man rundt for å finne ja, og man finner som regel ja på et eller annet tidspunkt, men det tar for lang tid, og det er ikke alltid at det er den riktige veien å gå. Det at den har, altså, kommer dårlig ut på det med arbeidsmarkedet, det er jo en effekt av det at man er ikke god nok i forhold til næringspolitikk. Ta for eksempel det med turistby, Andersen turistby, søndagsåpne butikker eller sommeråpne butikker, eller hva man velger å kalle det. Det er jo så negativt for Arendal, og liksom være den eneste kommunen langs kysten vår som ikke skal liksom la butikken i byen få lov til å holde åpen på søndagen, for da er det turister der. De velger jo å legge til kaj i andre plasser, og det handler bare om ren vrangvilje og ikke noe annet enn det, og så litt ideologi hos noen, men her er det muligheter. Så, men det som går igjen, det er hver gang vi snakker om læringspolitikk, er at man prøver å fokusere på andre ting. Sykehuset, ja, det er viktig det, og så begynner å snakke om andre ting. Det er det som er på en måte det gjennomgående temaet når Arbeiderpartiet får sjansen til å snakke om læringspolitikk. Du skal få lov å svare på dette kort. Det er vel gjerne lov å klappe. Du skal få kort svare på det, Robert. Og det er mange som ikke skjønner dette med søndagsåpne butikker. Det er tydeligvis greit i jul, men ikke i juli. Hva er det som gjør at den i-en er så heldig? Nei, Anders sa det veldig godt egentlig i sitt resonemang. Det er litt sånn av og til at man går sirkulær i argumentasjonen, og det synes Anders sa. Det handler om ideologi. Det handler om verdier. Vi ønsker annerledesdagen. Ja, men vi ønsker annerledesdagen. Hjertelig velkommen. Vi ønsker tid til familien. Tid til fritida. Det er det vi ønsker. Jeg snakket med veldig mange arbeidstakere og arbeidsgivere i byen. Og jeg må bare si at det er ikke sånn svart-hvitt at det er det ene eller det andre. Det er ganske delt i tilbakemelding som vi får. Jeg har snakket med flere bedrifter i sommer i Grimstad, og jeg var der til og med på en søndag og snakket med de. Ja, måtte du ikke få handle? Ja, men da sa de at fortjenesten er ikke til stede. I siste søndag tjente jeg 295 kroner. Hva i all verden skal jeg leve av i forhold til lønna? Det er faktisk ikke så lønnsomt som dere vil ha det til. Men det annerledes dagen, jeg sier ja til familiene. Da har jeg notert følgende. Geir Fredrik, Ingbjørg, Egil, Einar og Paul.
og så det Terje og det alle sammen må du. Jeg lurer på, kan jeg gå og sette meg? Nei, altså, jeg synes Morten sa det veldig bra I sin innledning her. Det at Arendal må være en ja-kommune. Altså, har vi råd til å si nei? Nei. Nå det jo sagt at vi har en yrkesdeltakelse på 59%. Den må heves, og det må skje I all hovedsak I privat sektor. Det der veksten må skje. Og næringslivet klare for å gjøre det. Så det andre. Hva det næringslivet vil ha? Det jo et godt spørsmål. Jo, det vet vi ganske mye om. De vil ha forutsigbarhet. Det det ene. De vil ikke bli rammet av negative konkurransebetingelser. Ikke sant? Og det har vi også. Vi har eiendomsskatt. 7 promille på næring. Jeg har en historie fra en bedrift som vurderte å flytte fra Grimstad til Arendal. Det ble til Froland, for der var det ingen næringsskatt. Så ikke kom og se at det ikke påvirker næringslivet, for det gjør det. Så det en annen sak. Den rapporten her, som veldig prisverdig, jeg vil bare svare på det. Nei, men det bare ta det, for det som poenget med eiendomsskatt for næringslivet. Ja. Der altså Arendal blant de aller, aller beste på Sørlandet. Det bare noen få kommuner som har lavere eiendomsskatt for næringslivet, ifølge NHOs kommunehjemmen, NM1, det hellig skrift, så å si. Men, hvorfor det så galt I Arendal? Arendal ligger på langt lavere enn landsgjennomsnittet på det området der. Hør nå, I Froland har de ikke eiendomsskatt. Og der har de hatt også tilgjengelige tomter. Hør nå, og det det som pointet. Vi har en nabokommune som et alternativ til Arendal. Og jeg nevnte et eksempel. Men så vil jeg tilbake igjen til det siste pointet mitt. Og det den undersøkelsen som Arendal kommune og næringsforeningen stod for, som går på næringsaktivitet I Arendal kommune. Og der skårer vi på en av siden her veldig dårlig. Altså det Arendal kommune en meget næringsvennlig kommune. Og der det en stor søyle som går på verken eller uenig. Og det går for oss politikere. Det altså vi som skårer nest dårligst. Det eneste som skårer dårlig Agderposten. Og det sier jo litt da. Og det betyr at vi har noe vi må jobbe med. Så enkelt det. Vi må møte næringslivet på de premissene. Vi må ta det seriøst. Vi må lytte til dem. Og bare så avslutningsvis, når det gjelder areal- og reguleringsplaner, det noe av det viktigste vi politikere gjør. Det noe av det viktigste. Og det som faktum, det at de fleste planene som har gått gjennom, det det FRP, Høyre, Venstre og KrF som har stått bak. SV og Arbeiderpartiet finner så mye feil og mangler og kritiske bemerkninger at det virker som de leter etter feil I stedet for å se mulighetene. For det finnes ingen perfekt reguleringsplan. Jo, dette mener jeg virkelig. Fordi at det vi fire partiene som har stått for det, heldigvis at vi har klart å få det gjennom, både til glede for innbyggerne, men også til glede for næringslivet. Ingrid Godstensen. Ja. Pensionistpartiet mener at vi må se mulighetene. Vi må legge forholdene til rette for næringslivet. Vi må tiltrekke næringslivet, og vi må ikke avskrekke det. Vi har mange eksempler på det. Vi kan bare ta, hvis vi går en god del år tilbake igjen, med EB, som var her I Arendal. Jeg må ta det fra de siste 4 årene. Det som resultatene nå. Ja, det greit. Har det vært noe avskrekkende de har gjort som har skremt næringslivet? Nei, det har vært vanskelig for, de har vært vanskelig for folk å komme her og få tomtene. Nå tomtene på plass. I alle fall delvis, og det vil jo være veldig godt at vi kan ha noen kommunale tomter å tilby, men da må vi heller ikke gjøre det sånn at de blir for dyre, sånn at det blir en avskrekke når de går til andre kommuner. IKEA vel det nærmeste jeg kan tenke meg, som vi, men det jo også mange år tilbake I tida. Men så det en ting til som egentlig ganske overrasket over, og det at ikke andre partier har sett denne muligheten av de partiene som mer grønne. For det en ting som Arendal heldig, vi har altså jernbanespor helt inn I sentrum. Og for det å kunne tilby næringslivet, at de kan få for eksempel sidespor inn, så de kan få godse over fra vei til bane, vil jo være en kjempemulighet og en god tiltrekningskraft for vår kommune. At ikke det kommet frem tidligere... Vil du bygge sidespor inn til enkeltbedrifter? Nei, jeg mener at du kan gå inn et spor fra den som går ned til Arendal, der inn for eksempel til Stoa, så det kan være en godsterminal der. Som da vil vi si at vi kan få godset over på banen. Vi har mulighetene I stor forhold til mange andre byer. Egil Hagen. Det mye god helse I et velfungerende næringsliv. Et velfungerende næringsliv skaper arbeidsplasser, skaper inntekter I form av skatt, og skaper store ringvirkninger I form av folk som fornøyd med at de har en hverdag hvor de har noe fornuftig å gå til. Det et samfunn Helsepartiet ønsker. Og vi vil generelt gå støtte at næringslivet skal få gode muligheter til å etablere seg, og vi vil generelt støtte næringslivet
på att få grobund för ett gott samfunn och har gott vad menar du att det inte har goda möjligheter att etablera sig i Arendal idag? Jag menar att vi generellt vill stötta det. Vi vill stötta den utvecklingen. Ja, vill du ändra på något? Är du förnöjd med sånt som det är? Detta är första gången jag är med. Jag kan börja då jag kom till Arendal så var det någon som sa till mig att det var ett bakeri i Tromsø som hade så vanvittigt goda wienerbröd. Och så var det en familj som var där vart år så kommer de och nej vi har inte wienerbröd längre. Varför inte det? Det var ju så vanvittigt gott. Nej vi kan inte ha det renne här. Och sånt Arendal vill inte vi ha. Nei. Men jeg er helt fersk i politikken, så jeg kan ikke peke på helt konkrete ting, men vår generelle holdning at vi ønsker et velfungerende næringsliv. Det gjør vel til og med SV, Einar? Ja, selvfølgelig ønsker vi et velfungerende næringsliv. Nå har det jo vært sagt en ganske god del ting her, men lav sysselsetting, det er det. Det er ikke så veldig høy... Men hva vil dere gjøre for at det skal bli mer attraktivt å etablere privat arbeidsplass i Arendal? Det er jo spørsmålet. Ja. Hva vil dere gjøre for å få til det? Høyere skatter? Nå vet du at SV er jo et parti for skattelette på ordinære inntekter, så er vi det i motsetning til enkelte andre partier men det som jeg ser på som noe av det vi har fått til en god del på i den perioden som har vært det jo det som Robert har vært inne på, dette med arealforvaltning og når det gjelder det med næringsarealer så har vi jo hatt et veldig godt samarbeid med den næringsavdelingen i kommunen og næringsforeninger. Så vi har fått laget en næringsplan som er veldig god. Og der har næringsforeninger bidratt veldig godt. Vi må sørge for å ha tilgjengelige arealer til de næringene vi ønsker skal etableres her. Og vi må vite hvilke arealer vi skal bruke til hva. Det er en historie i Arendal, og da snakker jeg ikke om en god historie, men Stoa synes jeg jo på mange måter et sorgens kapittel. I dag er det mange som gråter over Arendal sentrum, men de samme partiene var jo med på å legge til rette for å flytte handelen fra sentrum til Stoa. Det har vi i stort sett vært imot lenge og jobbet mot, men etter hvert så har jo andre begynt å høre litt på det at vi må ha livet i sentrum. Og det er ulike krav til ulike typer næring. I den næringsplanen og i de planene vi ellers her i kommunen, så opererer jeg nå med denne ABC-modellen, der A er bedrifter som må være et sted der det er god tilgang på kollektivtransport, der du kan effektivt få mye folk frem og tilbake, typisk kontorbedrifter og den typen ting. I den andre enden av skalaen så er det C-bedrifter som det er mye gods, lite folk. Det er jo den typen næringen som får seg opp ved Heftingdalen, for eksempel. Og det er viktig for at den skal kunne få etablert næringer som passer sammen. Jeg synes Heftingdalen kanskje er det mest spennende området vi har, med at vi har det anlegget som per i dag er på Heftingdalen, og på det arealet som er regulert til næring nå, så kan den da få bedrifter som passer inn i denne sirkulærøkonomien, som er på vei, som til og med regjeringen sier de er for, men det som er... Det store preget med SV i disse sakene er jo at vi faktisk pleier å følge de gode planene videre opp i de vedtakene som vi gjør senere. Vi hopper ikke av og dispenserer fra dem og gjør avvik fra dem så snart en eller annen aktør ber om det. Vi må holde... Jeg har prøvd mange ganger å avbryte nå, men det er utrolig vanskelig å få avbryte. Det er vanskelig å komme til ordet. Nå synes jeg at de som bare hadde hatt ordet en gang skulle få lov til å komme til. Ja, det er blant annet meg, Emilie, så hvis du da han styrer... Jeg har en liste basert på i hvert fall det jeg greier å... Ja, men når du ikke ser... Nei, men jeg ser, men det er litt treg, kanskje. Du skal få ordet. Men, Paul, er det en oppgave for... Altså, vi vet at det har forsvunnet mye industri i Arendal over en periode. Så har det blitt erstattet mye med handel og service. Er det en ønsket utvikling? Det har vært en helt naturlig utvikling. Fordi at du spør hvorfor ligger vi så lavt, så er det lange historiske forklaringslinjer der, som går i forhold til tap av industri, som går i forhold til... en del sånn sosiodemografiske forhold. Vi har lav kvinnedeltagelse, og det ligger mye forskning på dette, bare så det er sagt. Men så er spørsmålet, hva gjør vi videre? Som leder av Kultur-, Miljø- og Næringskomiteen, så har jeg ledet i sammen bredt tverrpolitisk arbeid med den nye næringsplanen, hvor også næringsforeningen og Morten Nokstad har vært tydelig inn i bildet. Den tilbakemeldingen vi får der, at nå har vi et overordnet kart, som er veldig forutsigbart. Det gjør det lettere for oss.
for våre medlemsbedrifter og så få nye som kontakter oss og si at nå det mer interessant å investere og starte opp I Arendal. Så det det ene. Så må vi fortsette den tydelige næringseiendomsutviklingen vår, og det et tverrpolitisk enighet om, og så har vi fått fart på den, men vi kan bli enda bedre og enda raskere der sånn. Det tredje at vi må fasilitere og gi god veiledning om det som mener at det faktisk slik, jeg hører fra en del ute I næringslivet, og spesielt kanskje detaljhandel, at de ser at disse som jobber I næringsavdelingen I Arendal kommune, hvor I all verden de? Men så vi for eksempel ute på Flødevigen, og sier hvordan næringsavdelingen faktisk har klart oss å skape kontakter med resten av landet, sånn at der skjer det enormt på blå vekst nå. Hvis vi kunne dedikere en medarbeider, for det jeg og Venstre vil, det å være tydelig på hvor vi skal satse ekstra, for vi kan ikke satse på alt. Og det en ytterligere satsing på næring I Arendal som handler om grønn og blå vekst. Der har vi muligheter, vi har kompetansen fra offshore, omstillingen I det grønne skiftet der sånn, vi har den nye veien, sirkulær økonomien, du har Batman-prosjektet til Eide-gruppen. Disse tingene her må vi I mye tydeligere grad politisk bestille inn til administrasjonen og heie frem det. Vi kan ikke være de som sitter og investerer så veldig mye, men en ting på investering, Arendal Venstre mener at nå skal vi få plass det grønne næringsfondet som vi har sagt I næringsplanen vår på 5 millioner kroner. Det kommer med til sannsynlig en del penger fra pensjonskassa, og det engangsbeløp. De skal ikke gå inn I den vanlige driften, de skal vi sette av til et næringsfond. Terje Eiken, du har vært varer for de siste 4 årene. Du stolt av en utviklingen dere har sett I næringsetablering og næringsutvikling I den tiden dere har nå sitt ansvar? Jeg I hvert fall stolt over at vi har økt næringsavdelingen fra 1 til 3, at vi har utrolig flinke mennesker som jobber alt de kan for å prøve å legge til rette for næringslivet som vil etablere seg her. Jeg utrolig stolt over at vi har tatt vertskapsrollen vår på et større ansvar denne perioden. Vi har invitert de største bedriftene til dialog et par ganger I halvåret. Så det jo sånn at jeg tror vi har noe å gå på når det gjelder forutsigbarhet. For eksempel I byggesak. Jeg holdt på å bli bare utrolig frustrert når bystyret sa nei til for eksempel Strømsby gård. Her har utbyggere holdt på I 7 år å planlegge, så har de blitt stoppet på grunn av planlegging av vei og forskjellige ting, og så ligger det endelig en plan der, og så klarer vi å si nei. Og så kan du egentlig hukke av på alle de tingene som vi mener viktige. Så hadde jeg sagt noen som stolt av at vi satt I gang denne næringslivsundersøkelsen. At vi tør å spørre. Og så har Paul og næringskomiteen, det var ikke sånn at vi bare turte å spørre, og så fikk vi noen svar, og så la vi de vekk. Men komiteen har jobbet seriøst med disse spørsmålene for å se hvordan kan vi bli bedre. I Arendal, når vi får virkelig til ting, så handler det om et godt samarbeid og en god dialog. Så hadde jeg sagt, ja, men hvis man etablerer seg I Froland, da får man ikke eiendomsskatt. Nei, men man får skyhøye kommunale avgifter. Det jo den totale regningen som interessant for både oss som privatpersoner og for næringslivet. Det var en eller annen som sa, ja, så det de eneste næringsområdene som man har jobbet med, det Heftingdalen. Det feil. Agderparken på Stoa og nye næringsarealer knyttet til havna. Sånn at om vi ikke I mål, så vi I hvert fall et godt skritt I riktig retning. Anne-Katrine fra Hovedlystad, Anne-Katrine Nyhjord, dere jo etablert I protest mot næringsetablering deres, så dere synes jo kanskje at det etableres for mye her I byen? Tenkte vi derfor at det var litt viktig at vi var her I dag, fordi at for å kunne formidle at Hovedlystad på ingen måte imot næring. Vi vil juble fram næring på alle måter, men ikke på bekostning av vernet av strandområder og friområder. Der går en absolutt grense for vår del. Så, men ville du foretrukket at vi hadde fått tilbake campingen på havet? Det ikke vårt mål. Det ikke det. Det rett og slett det som... Synes du det bedre eller verre på HV nå enn det var I fjor sommer? Jo, sånn som det per I dag. Men så kommer det... Så det som har skjedd på HV har vært av det gode, slik HV-lista ser det? Dette har med prosess å gjøre. Hvis du har følt godt med, så har dette med prosess, og jeg kan gjerne ta mer om HV-saken, men jeg tror ikke det så aktuelt kanskje nå. Men I forhold til næringsareal, som dere snakker om her, så synes jeg at det skal være ganske tydelig hva som reguleres til næring og hva som reguleres til grøntområdet her I kommunen.
det må være tydelig for alle, og hva man skal få lov å bygge hvor, det må være på en måte noe man kan se i forkant. Og jeg vil i tillegg nevne at de siste 4 årene jeg jobber selv på IF Forsikring, der røyk mer enn 150 arbeidsplasser til Grimstad. Og i samme bygge så ligger sekretariatet og skatteetaten. Så sender man post til Arendal, så kommer det til Grimstad. Og jeg må jo si at jeg vil gjerne utfordre ordførerne og si hvorfor han ikke har vært litt mer i forkant. For man ser i Grimstad hva faktisk blant annet Ugland da, kan legge til rette for en bedrift for å på en måte få de dit. Det ryker mange arbeidsplasser, altså. Det er synd å si. Jeg har notert nå både Anders og Millie. Du har absolutt notert, men det var et konkret spørsmål til Robert, og da må du klare å svare konsist og kjapt. Ja, og det er egentlig bedre om ordet på mye mer. Men nå fikk du en direkte utfordring. Nei, men det handler om, men det handler om tilgjengelig næringsareal. Enten må vi selv i kommunen skape flere næringsarealer. Vi har kunnskapshavna 3 som vi kan etablere, men vi er avhengig av næringslivet. Det er så utrolig fint og flott nå det som skjer på andre siden av gata her. Når OSM etablerer flyskolen rett over gata her. Helt topp. Tusen takk, det kommer til å skape så mye liv i sentrum. Men det handler om tilgjengelig næringsareal, så tegner vi etter Millie. Anders Skylland, du er nestemann, og du skal få lov å følge opp det poenget som mange har vært opptatt av med at det manglende forutsigbarhet i kommunen. Jeg snakket senest for et par dager siden med en investor som sa at det var såpass vanskelig å få til noen med tanke på reguleringer og forutsigbart planarbeid rett og slett i Arendal, at han i stedet for å investere pengene i Arendal, så han til Oslo, for der var det lettere å realisere prosjekter. Er ikke det et stort tankekors for en by som Arendal, som trenger å skape vekst? Jo, det er jo den etablerte holdningen blant næringsdrivende, er jo at det er det som kjennetegner kommunen. Og det finnes eksempler på det, for eksempel Strømsbusletta, hvor det direkte kan si at det er kommunen som har vært den største bremseklossen i forhold til å utvikle Strømsbusletta. Og det må vi ta på alvor, det må vi gjøre noe med, og det jeg har hørt akkurat det samme som du refererer til, at mange som ønsker å satse i forhold til næring, de veger seg for å gå inn i Arendal, fordi at de har hørt så mange historier, men jeg er ikke sikker på om alt er riktig, men det er liksom det omdømmet der, det har vi en jobb å gjøre. Men var dette så veldig mye bedre den gang du var varaordfører i Arendal da? Ja, da var ting i hvert fall annerledes, for da sa vi i hvert fall veldig tydelig at vi ønsker å bidra til at næringslivet skal få positive signaler når de trenger å hjelpe oss. Så vi hadde jo flere, for eksempel på Krøgene, så var det jo en stor sak i forhold til kjøpesenterplanen. Der var det motvillig i fylkeskommunen i forhold til å få dispensasjon. De kom til kommunen. Vi var faktisk helt inne i departementet og fikk gjort om på det, og fikk da departementet til å gjøre om på det vedtaket som fylkeskommunen og fylkesmannen hadde sagt, at ikke man skulle kunne etablere næring over et visst antall, eller måtte ha et visst antall kvadrat, som er jo helt meningsløst. Og vi ser jo resultatet i dag, der har de i hvert fall klart å få etablert både legekontoret og en del andre som er viktige for folk. Så det er jo et eksempel på hva vi har gjort, og så kunne vi jo brukt mye tid på å sagt alt det andre. Men vi kan få... Det var like brakk når Anders var varaførelsen når den har vært nå. Det er nå det skjer noe. Jo, jo. Millie, du har virkelig fortjent ordet da. Takk. Jeg har bare hatt et innlegg før, så nå må jeg få lov å holde på en stund. Første delen av det Anders sa, det hadde vært en veldig... Hvis du hadde klart å stoppe han der, så hadde det vært en veldig fin introduksjon til meg. Ta gjerne imot tips. Fordi at vi gjør faktisk en del ting som er ganske bra i Arendal. Og vi ble ikke noe bedre å fortelle om alt som vi gjør dårlig. Vi burde snakke mye mer om det som vi faktisk fikk til. Og... dette her med de små gründermiljøene har jeg lyst på å snakke litt med. De som vi kaller for co-working space på sånn nynorsk. Det avstedkommer ganske mye knoppskyting, og noen av dem blir faktisk litt store. Vi gir dem litt fødselshjelp, akkurat som den kalven som jeg hjalp å komme ut i da på morgenen før jeg gikk på jobb. Vi gir dem litt fødselshjelp, og så klarer de seg selv etter hvert. Og dette her med klyngetanker, og at vi blir nødt til å se verdien av samskaping, det kan bli mye større enn du aner når den begynner litt lite. Og så må jeg nødt til å si noe om bredbånd,
Fordi at vi nødt for å ha tilgjengelig datakraft i hele kommunen. Vi kan ikke akseptere at det finnes steder i Østre Moland, for eksempel, som det nå kobberledningen behandles dårligere, og at det blir umulig å få oppgradert noe så enkelt som en trygghetsalarm til gamlemor, eller nye regnskapssystemer, eller for bilverksteder. Vi må ha, og da må vi nemlig passe litt på det som heter stedegne næringer. Alle dere som sitter her og som sikkert hører til mest i byen, dere veldig glad for at fjøs og sånn ligger litt i periferien, så dere slipper liksom alt bråk og all lukta og sånn. Men da må de ha levelige vilkår der. Og fiskeriene våre, de må få lov til å holde til på langs kysten. Det passer veldig godt med en fisker, men han skal ikke få lov til å etablere seg akkurat her. Han må nødvendigvis lage ei kai, og vi må si ja, sånn at vi får et variert næringsliv, for det at den variasjonen, den er spennende i seg selv. Vi blir klokere mennesker av å ha andre mennesker ved siden av oss. Geir Fredrik Sissener, er ikke tankekors for Høyre som et næringsvennlig parti å si at etter at Arbeiderpartiet har ordfører her i 4 år, så har Arendal klatret på noen av disse nasjonale rangeringene og blir mest næringsvennlige kommunene og de kommunene som har mest vekst. Er ikke det et tankekors? Kanskje ikke de er så gærne som du tror? Nei, altså, det å klatre, det synes jeg er flott. Det er jo kjempebra det. Det kan jo ta at de hadde klatret enda mer hvis vi hadde vært ved makten, så det blir et hypotetisk spørsmål. Men det som vi må bare ta inn over oss, som jeg synes er kjempeviktig et poeng, Arendal er litt konjunkturavhengig, men det som er bekymringsfullt nå, det er at de 4 siste årene har det vært en vekst i Arendal på innbyggere på 1,3%. Det er altså 566 personer. Nabobyene våre ligger, altså Lillesand, Grimstad, Froland, de ligger på mellom 5 og 6,2%. I forrige periode så var det nesten 2000 nye innbyggere. Det var 4,7%. Da må vi virkelig gå sammen og tenke, hva er gært? Hva kan vi gjøre enda bedre her? Hva kan vi tilrettelegge bedre for næringslivet? Fordi at næringslivet betyr så mye for at vi skal ha en velferdskommune, for at vi kan ha råd til skole, eldreomsorg og så videre. Så det må vi ta på alvor. Bare dette kvartalet her nå, første kvartal 2019, da kom det 12 nye innbyggere til Arendal. Da går varslampen hos meg. Hva skulle du ønske være gjort? Hva skulle du ønske være gjort? Jeg skal akkurat si det. For eksempel, når jeg i dag første tertial foreslår noe som er veldig viktig for næringslivet, nemlig at det er hurtiggang på reguleringsplaner. Nå er det flere, det er alt for lang ventetid. Det sitter 2 stykker der som vet alt om det har brukt flere år. Så foreslår jeg 2 ekstra medarbeidere på planavdelingen. Et konkret, realistisk forslag. Og vi har ikke noen annen mulighet å ta det av fond. Men det er en investering. Så vi kan få gjennom, for eksempel la veien fra Eidhamn opp til Neskjernbru. Den skulle jo vært tatt. Men det er fordi den er i ventekø. HV skal behandles, og det er masse næringssaker. Men dere stemte nei. Dere gjorde det. Dere stemte nei. Vi har ikke tid til å vente. Næringslivet har dårlig tid. Det må vi bare erkjenne. Tid er penger. Og derfor så synes jeg det var skuffende at ikke de kunne støtte et så enkelt vedtak som det. Da ville sendt et viktig signal til næringslivet her i Arendal. Hør her, vi skjønner at dette er utfordrende. Vi skjønner at det tar for lang tid. Men vi skal i hvert fall komme i gang nå. Vi har ansettet 2 ekstra personer. Det synes jeg har vært en enkel sak å kunne støtte opp om. Men det gjorde det ikke. Hagen, hvor står Helsepartiet i den konteksten her? Klager, jeg kom litt skjevt ut i stad, men jeg skal prøve å rette opp litt av det nå. Vi har jo noen meninger. Vi mener at en veldig viktig forutsetning for å legge forholdene til rette for næringslivet er god dialog. Og man må snakke, og vi må bli kjent med de som driver næringsliv. Og vi må lytte og lære og høre på fagfolk. Jeg tror nærhet til næringsliv er veldig, veldig viktig. Og en helt grunnleggende forutsetning for å få det til. Dessuten er vi for søndagsåpne butikker. Det er bra for helsa. Ja, for noen, da. Millie, du hadde også notert bedt om ordet en gang til, så skal vi ja. Hvertfall ikke overse deg, det tør jeg ikke en gang til. Det var veldig fint. Vi er litt vant til når vi er damer. Samarbeid med videregående skole. Vi har den fylkes mest fantastiske videregående skole i kommunen vår. Vi har så stort potensiale til å gjøre noe der som ikke er gjort enda. I tillegg til at skolen selvfølgelig skal utdanne folk og passe på at alle kommer igjennom videregående skole, så burde næringslivet
være mye tettere på. Nå jobber jeg på avdelingen for helse og oppvekst. Vi har flinke barnehaver som på og vil utvikle sammen med oss. Men kommunen, ikke sant? Hvor ser de potensialet fra våre elever henne? Og vi har veldig få private helseinstitusjoner. Sånn at altså, hvis vi kan se utover snekkere, rørleggere og alt, men de må kunne klare å få til noe mer enn det de klarer for de, alle private bedrifter med å nytte potensialet på sameide. Nå skryter ordføreren mye av den satsingen de har gjort i Arndal på lærlinger. Da. Er ikke det sant? Jo, det noe. Det noe, men det mye mer å hente. Da har jeg Terje, og så har det Paul. Ja, det jo ingen som har lyst til å komme til en plass hvor alt galt og hvor alt ille. Jeg tror vi har lært noe godt i den dialogen vi har hatt med næringslivet om å prate frem de tingene som vi gode på. Det tror jeg vi skal fortsette med, for det gir lyst til å etablere seg. Og det har vist seg når vi har jobbet mot å få offentlige arbeidsplasser hit til Arendal. Hvorfor er offentlige arbeidsplasser viktig? Jo, det kjempeviktig, for det at hvis noen skal flytte fra Oslo til Arendal, så må jo både hun og han, eller begge to, ha jobb. Derfor å ha et variert arbeidsliv med en sterk privat virksomhet og en god offentlig virksomhet med spennende arbeidsplasser er utrolig viktige. Der har vi skåret noen gode poeng tverrpolitisk sammen opp mot regjeringspartiene, som har gjort at vi har fått NAV ytelse og arbeid hit, at vi har fått både regionkontor og divisjonskontor for statens veivesen og så videre, fylkesmannen selvfølgelig. Så du er veldig fornøyd med regjeringens næringspolitikk. Paul Koren Pedersen. Ja. Du har også tegnet deg. Jeg har det. For det er en ting som er oppe her, og det er forutsigbarhet. Og det kom opp i to forskjellige sammenhenger. Det ene var med HV, og det er helt klart at den prosessen, den skal vi lære av hvordan vi kommuniserte. Men det som også ligger i den, og som det, den støyen som jeg opplever at svært på politikere har vært prinsipielle på og tydelige på, det at man har sånn tvil om det å være i, den forutsigbarheten å være partnerskap med Arendal kommune, enten Arendal kommune er eier eller er medspiller til det private. Og det vi må ta en stor debatt om, det er i hvilken grad egner vi oss til å være eier av et AS. Men det som er bygons, det er bygons, og så må vi se fremover. Det andre på forutsigbarhet som vi sier nå, som ble nevnt med en eller annen som hadde snakket med en eller annen og så videre, det er det at forutsigbarheten ligger jo nå at vi har en helt ny arealplan som er utrolig tydelig på hvor vi kan gjøre de forskjellige tingene. Og så må vi skille mellom hva som er forutsigbart og hva en eller annen investor ikke liker. Og det kan det godt hende at vi har bommet, men at vi nå er tydelig og forutsigbart, at man vet hvor i Arendal man kan investere og etablere næring, det er det ingen tvil om. Men så er det altså det helt store spørsmålet. For vi driver og diskuterer hvordan vi driver og sparkler på de små kosmetiske spørsmålene. Men vi står altså overfor en mulighet i det grønne skiftet med all den teknologien, all den kunnskapen, all den know-howen, alle de menneskene som jobber i offshore-relaterte næringer i dag, til å få et skifte i Arendal hvor vi kan ta et lederskap. For det er ingen kommuner, i hvert fall ikke på vår størrelse, som enda har klart å gjøre det. Det lederskapet, det må vi ta, og det gjør vi med tydelige politiske føringer, og så må vi ha næringslivet med oss, og det er jo det næringslivet i denne debatten bør spørre. Hva er de store visjonene for Arendal kommune? Ikke om vi skal ha en ansatt mer der, eller en ansatt mer der, om det skal koste 2 kroner mer eller mindre i en bom eller en buss. Det er de store linjene, og der må det være en tydelig politikk på det grønne skiftet. Jeg vil gjerne avslutte denne debatten og stille spørsmål til ordføreren, fordi at dette med forutsigbarhet i næringslivet er noe som går igjen gang etter gang. Og det vi ser jo i Grimstad for eksempel, skårer jo bedre enn Arendal på mange av disse parametrene her. Og det de blant annet har gjort i Grimstad er at de har innført en type sånn serviceerklæring, så du vet på en måte hva du kan forvente når du søker om å sette i gang en reguleringsplan og det arbeidet er. Og jeg tror det er helt riktig, som Paul sier, at mange investorer kan leve godt med at de får nei tidlig i fasen. Det er jo det å holde på gang på gang på gang med lange prosesser som ikke blir noe av. Det er jo det som plager de fleste i den sammenhengen. Hvorfor har ikke Arendal gjort det samme som Grimstad? Nei, jeg synes jo det også var et tankekors med det selskapet du dro opp tidlig i debatten knyttet til at de velte å dra til Oslo. Da vet de ikke hvordan fantastisk næringsliv som i Arendal og på Sørlandet. Da går det glipp av noe. Altså, vi driver på å utvikle i fellesskap, faktisk, på rekker, selv om det høres veldig så ut sånn at vi veldig uenige.
Men næringsplanen vår ble enstemmig vedtatt i bystyret. Enstemmig. Det veilederen til bystyret, veilederen min, veilederen til G. Fredrik, og så videre. Og den vi veldig stolt over, og den har vi gjort i tett samarbeid med næringsforeninger. Og den ønsker vi å ta opp igjen i starten av neste periode, og lage til et dynamisk dokument som fornyes hele tiden. Men vi må være sikre på at de langsiktige planene våre og strategiene er med på å skape forutsigbarhet i næringslivet, godt med bakgrunnsmusikk. Men forutsigbarheten er et felles ansvar. Det er ikke det enkelte partiet, men det er et felles ansvar for alle sammen i bystyret å skape forutsigbarhet. Vi ønsker fra Arbeiderpartiets side at byggesaker knyttet til næring, de skal øverste bunka. De skal følges opp. Jeg er veldig stolt over, som Terje var inne om, den næringsavdelingen som vi i fellesskap nå har bygd opp. For vi startet perioden med en, nå er det 3 pluss en 3-9. De er med på å skape forutsigbarhet. De fanger opp saker og følger dette opp veldig tett. Det er jeg veldig stolt over. Så må vi som folkevalgte også ta et ansvar for å skape stabilitet. Alle husker jo det rotet som var forrige periode i bystyret. Ja, ga det forutsigbarhet? Langt ifra. Jeg mener at vi har vært med på nå å skape stabilitet og ro. Så må vi få gode skoler rundt omkring. Vi må ikke ha skolediskusjon en gang til. Vi må få en sentrumsnær videregående skole til å utvikle seg videre. En ny sentrumsbarnehage, boliger, nye næringsarealer. Fortsette fantastiske samarbeid med næringsforeninger. Jeg er kanskje den beste til å rekruttere når jeg rundt hver 14. dag er hos næringslivet med næringsforeninger. Og grunnen til at jeg er det, er jo fordi at jeg kan ikke sitte på rådhuset her i tredje og sitte og vente på dere. Jeg skal komme til dere. Vi skal komme til dere. Det er jo hele poenget. Og da lærer vi også fra kommunens side. Så er det ett poeng til. Media. Altså, media kan ikke bare snakke negativt om Arendal og næring. Sant? De må også løfte. I det siste har Agderposten laget vanvittig gode artikler på næringslivet i Arendal. Tommel opp, mer av det. Det er med på å skape vekst. Siden 2016 så har det kommet flere arbeidsplasser i Arendal. Det er kommet 395 nye arbeidsplasser, så vi er på rett vei. Det aner meg at du har ambisjoner å bli redaktør i Agderposten hvis du ikke blir en måte ordfører. Nei, det har jeg absolutt ikke, og det er jeg veldig glad for at jeg ikke har. Vi skal ha en siste bolk tematisk, og det er sikkert mye av det samme som kommer til å ligge bak det også, men det Arendals rolle i den nye Agder. Fordi dette her altså siste gang det et valg i Arendal, hvor Arendal fylkeshovedstad. Og det som spørsmålet nå, med når vi slår sammen fylkene, og Kristiansand blir den nye fylkeshovedstaden, kommer det til å styrke Arendal? Det jo din regjering, Geir Fredrikstensner, som har særlig ivret for dette. Arendal blir kjempeviktig i det nye Agder. Vi kommer til å være en viktig storebror og en viktig motor i utviklingen av Østre Agder. Og varaordføreren var inne på det. Jeg synes vi har jobbet knallgodt med å få på plass flere statlige arbeidsplasser. Det viktig. Men den videre veksten, den må skje i næringslivet, og det vil Høyre legge til rette for. Vi skal samarbeide med de kommunene rundt. Høyre skulle gjerne sett flere og færre kommuner, og større kommuner, og mer robuste kommuner. Men nå vi der vi er. Vi må utnytte de fortrinnene vi har i Arendal. Og hvilke fortrinn det vi har? Jo, vi har mange internasjonale bedrifter. Vi har vært internasjonalt orientert i mange hundre år her i Arendal. Vi har masse skog. Vi har en fantastisk dugnadsånd. Vi har mange spennende bedrifter. De må vi ta vare på. Vi har flotte kulturtilbud. Vi glemmer av og til hvor flinke og hvor gode vi er. Og det må vi sende signaler ut. Ingebjørg Godskesen, du var jo en av de som i egenskap på stortingsrepresentant var, du var vel rett og slett skeptisk til dette, for å si det pent. Men jeg oppfatter det slik nå at du tror dette kan gå bra likevel. Ja, jeg var jo skeptisk fordi jeg ønsket å følge en folkeavstemning og flertall av den gangen. Ja. Og det gjorde jeg jo også, og derfor så bytte jeg parti for å si det på den måten. Men selvfølgelig så er det veldig viktig nå, når vi nå et Agder, og nå må vi jobbe sammen for dette Agderet.
og vi må prøve å gjøre det beste. Og da tror jeg at Arne har en veldig, veldig viktig oppgave når det gjelder å få med seg de omkringliggende kommunene for å få et best mulig resultat, for å få best mulig og flest mulig arbeidsplasser til vårt distrikt. Jeg tror det viktig at ikke Arendal bare tenker på seg selv, men at de også får med seg de andre. Jeg tror at når du får med deg de omkringliggende kommunene, så vil vi vokse veldig mye større her. Men jeg har en ting som jeg gjerne vil si først. Og det tenker jeg, det tips til neste gang vi skal ha debatt. Og da vil jeg si at kanskje du kan gjøre det sånn at kvinnene får like mye taletid som mennene, så kanskje ikke panelet ville sett likt ut sånn som nå. Det skal vi notere. Egil Hagen, du har jo profilert deg i den offentlige debatten på at du skeptisk til at det kommer sjelden noe godt ut av samarbeidet med Kristiansand når det gjelder sykehuset i hvert fall. Frykter du på at dette kommer til å gå ordentlig gærent med Arendal? Nei, jeg har en visjon, og jeg har en drøm. Den ikke veldig nær forestående realistisk, men jeg tror den kommer i fremtiden. Og det at vi, ikke nødvendigvis Arendal, men Agder fylke skal bli en pilot. Og med det så mener jeg at vi skal samle alle helsetjenester i ett forvaltningsnivå. Vi skal løsrive oss fra foretaksmodellen. Den må elimineres, den menneskefientlig. Vi må lage et system som gjør at det en og samme organisasjon, et og samme budsjett som ansvar for det som i dag kommunale og sykehusets arbeidsoppgaver. På den måten slipper vi et system hvor pasienten blir kasteballer. Det eneste sykehuset tenker på nå å kaste ut pasienten så fort som mulig, og det eneste kommunen tenker på å bruke minst mulig ressurser på å behandle de gamle og syke. Alt skyldes at det bare budsjettet de tenker på, ikke noe annet. De har glemt menneskeverdet. De har glemt at det mennesker de skal ta seg, og de har glemt omsorg. Skal vi få dette til, så kan Agder gå sammen og lage et system hvor vi får dette til å fungere, hvor man stoler på fagfolk, hvor man hindrer at det brukes milliarder av kroner til unødvendig telling og kontrollering av parametre som ikke betyr noe som helst. Visste dere at det dobbelt så mange administrativt ansatte som det leger i Helse Sør-Øst, og så lurer de på hvor de skal spare? Så vi vil ha ett forvaltningsnivå, vi vil at Agder skal være pilotfylke. Og det andre området, og dessuten sykehuset, vårt største arbeidsplass. Og det må vi ta vare på, og det vil dette ta vare på. Utdanning og videregående skole og gjennomføring av dette ekstremt viktig. Vi må få ungdommene gjennom utdannelsen sin, og vi må hjelpe de som har problemer. Nå har vi dessverre et dysfunksjonelt system som gjør at det lønnsomt for videregående skoler at folk dropper ut, for da tar NAV regningen. Vi må ha et støttende system, vi må støtte ungdommen, vi har en oppfølgingstjeneste, vi må styrke dette her. Det veldig bra at det har kommet flere praksisplasser nå, og det ikke minst startet å være Knut Tveiten i Helsepartiet. Men nå du litt på siden av det som tema med Arendals rolle i Nye Agder. Ja. Men vi har skjønt at i hvert fall vi har en helsereform. Yes. Så det tar vi med oss. Men nå ser jeg Anders spør om ordet, men jeg tør ikke gjøre noe annet enn å gi det til Mille Følelse for så mye kjeft Ingebjørg. Det var jo fint at det virket. Husker du hva du skulle si? Ja, jeg gjør det, men jeg ble litt satt ut av introduksjonen her. Det må være lov, vi må kunne være så løse i snippen. Arendals rolle i det nye Agder må være at vi må være rause med våre naboer. Hvis vi har naboer som snakker vel om hverandre, så er det utrolig hvor mye godt som kan komme ut av det. Og derfor så er våre naboer noe av den styrken vi faktisk har. Og vi har en tidligere fylkesordfører som heter Jon Fløystad. Han sier, vet du, det kjøddvekta som gjelder, og det faktum, altså antall hoder faktisk noe som viktig. Og så ble vi jo litt forskrekket over Kristiansand, som plutselig kjabba alle studentene våre, fordi at de fikk ekstra rammetilskudd ved å stjele alle studentene våre. Så nå skjønte de det at det var utrolig dumt, men vi tenker jo ikke annet enn at de klarer å finne på noe i den samme, så vi må være på alerten. Jeg har sluttet med nå da. Kylland, kommer dette til å vise seg vært et bra grep for Arendal, at vi får samlet Agder og at vi blir en større og sterkere region? Jeg må si at jeg har en viss skepsis fortsatt til at vi vil havne litt i annen rekke. Men du kan ikke bruke den skepsisen til noe? Nei, du kan ikke bruke den til noe, men vi må ikke i hvert fall slutte med å tenke at vi har det så greit som vi har det, selv om vi har det veldig greit. men vi må rett og slett, vi er helt avhengig av det nye fylkestinget, at de ikke blir unnfallende, hvis det er det det heter, altså at de også ikke
de blick har blick för hela laget att den har med sig alla flankene och så att inte ting sker I det stille. Vi har några avtal I förhåll till arbetsplatser. Det kan lätt falla under alltså att det blir att det inte blir genomfört. Vi har dessa konsessionskraftmedlen som Austagda har nytt väldigt gott av I många år hvor vi har en mycket större andel I vårt fylkesting än det Vestagda har. Kristiansand har jo ingenting, men Kristiansand kommun blir ju alltså en tredjedel av det nya fylket och väl så det. Det kan I sig själv föra till att Mili får rätt I forhold til det med kjøttvekta. Løsningen på det, det tror jeg ligger I at vi må egentlig tenke som en region, Øst-Agda må tenke som en region. Vi må peke på en 4-5 viktige satsingsområder og noen viktige saker som vi I fellesskap jobber inn mot det nye fylkestinget som vi ønsker å prioritere. Da tror jeg vi kan lykkes, men jeg må si at med det utgangspunktet vi har, så har jeg en viss skepsis, men jeg har ikke lyst til å liksom dra det noe videre sånn at det skal bli oppfattet som negativt, men jeg tror det kanskje en sunn skepsis. Ikke oppfatte skepsis som negativt. Nei, det skal vi prøve. Ann-Kathrine Nygaard, du var mor, og skal du få lov å avslutte den biten av debatten? Vi sprekker litt på tid her, men det får ikke alle partiene svare på denne runden. Nei, vi har ikke tid. Tusen takk. Se på klokka. Kanskje det viktig at Høyre... Nei, ærlig talt, altså. Se på klokka, Jeg vil si I forhold til Agde at skulle Hovlista få noen inn I kommunestyret, så inviterer næringslivsledere til å ta kontakt og rett og slett si hva kan vi gjøre for å legge til rette, tenker jeg. Det må være et budskap. Alle politikere du har snakket med nå snakker oss nord og ned I forhold til Kristiansand. Det jo et så dystopisk og mørkt syn. Ja, selvfølgelig så vi større enn de små I Øst-Agder, og vi skal ta en rolle der. Selvfølgelig vi mindre enn Kristiansand I hele Agder. Men Kristiansand jammen meg mindre enn de store driverne I resten av Norge. Og skal Kristiansand vokse, så må de ha med seg Arendal. Og det jo det budskapet vi må kjøre ut til hele regionen. Og når vi sitter sammen rundt det samme bordet med Kristiansand, og alle de andre små kommunene representert I fylkestinget, det da vi kan utrette noe sammen. Vi må være mer positive. Da skal du I hvert fall få det siste ordet I en runde, da fikk du det. Men vi har sprukket litt på tida, og vi skal over på en sånn der ordførerduell, og så skal jeg få en liten beinstrekk før det. Men det skal få et veldig kjapt og enkelt spørsmål, for vi skal en ordførerduell da mellom Robert og Geir Fredrik. Og det ikke, noen av dere vil sikkert mene at det ikke sikkert det blir en av de som ordfører. Men det skal få et enkelt valg, og det vi skal velge, og da må dere også være I stand til å kunne velge mellom enkle valg, for det skal prioriteres som politikere. Så hvis dere må velge mellom Robert og Geir Fredrik, hvem velger du da, Ingebjørg? Da velger jeg den av de som ikke nedprioriterer små partier. Hvem av de det? Den som nedprioriterer små partier Robert. Du velger Geir Fredrik. Egil? Nei, jeg kan ikke uttale meg om det. Anders? Geir Fredrik. Paul? Fullstendig tabloid. Det går ikke an å svare på. Du har jo valgt I denne perioden. Poenget at fløyene blir åpenbart, sånn som det ser ut I denne debatten her, tydeligere og tydeligere radikale. Og politikken bør samles mot sentrum. Og jeg kan fint samarbeide med Robert, jeg kan fint samarbeide med Geir Fredrik, men radikaliseringen som jeg ser I FRP, og den jeg også ser tidligvis I SV, gjør at jeg synes det vanskelig å jobbe mot fløyene. Terje? Vi har sagt at vi kan samarbeide med begge. Willi? Ja, følger Paul og Terje. Einar? Robert? Jens? Ja, vi I Miljøpartiet I Grønne, vi blokkuavhengigparti, men at vi må se an hvordan valget går, og hvem som har posisjon. Ja. Ann-Kathrine Hovelista? Vi må se hvem som velger å rydde opp I HV-saken og sørge for ryddige prosesser I Arendal kommune. Og per I dag så ser vi at ingen av de to gjør det. Det Venstre som gjør det. Da sier vi tusen takk til dere nå. Da skal dere få lov å fylle på litt barna oppe der ute, og de som har lyst til å drikke. Og så starter vi gjennom 10 minutter, tror jeg vi sier, 10:30, med Robert og Geir Fredrik. Takk skal dere ha så langt. Yes, da går vi løs på siste bolken, og da har vi bare, som dere ser, 2 på scenen. Når vi ferdig med ordfordelen, så skal alle partiene få lov å komme opp til slutt og holde en sånn der liten siste
sluttappell, slik at de av dere som fortsatt vakler I valget og har valgets kvaler, skal få det siste puffet til å bestemme hva dere skal stemme når vi kommer til 9. september. Men nå altså Geir Fredrik og Robert det handler om, og ifølge disse som driver med odds og sånn, så det de som det størst sannsynlighet for vil være Arendals ordfører. En av de det størst sannsynlighet for vil være Arendals ordfører de neste 4 årene. Og når du da utfordrer Robert nå, Geir Fredrik, så må det jo være fordi at du mener det går ikke så bra I Arendal som det burde ha gått. Men ikke sannheten at det bedre I Arendal nå enn det var for 4 år siden? We are better off, som Ronald Reagan sa. Det vanskelig å kommentere, men jeg tror det mange ting som går fremover. Det det. Men I dag vi for å diskutere næringspolitikk, og den mener jeg klart bedre I vår periode. Vi har et veldig bredt program, og det mye av det handler også om hvordan vi skal få til god næringspolitikk. Vi, som jeg sa når jeg ble opposisjonsleder for 4 år siden, så sa jeg at jeg skal stemme med alle de sakene jeg enig I, og så skal jeg stemme mot det jeg uenig I, og når jeg uenig, så skal jeg komme med forslag som peker I den retningen Høyre vil gå. Så det klart, en kommune vil alltid være I utvikling. Det skulle bare mangle, og de har ikke gjort alt feil. Det har de slett ikke gjort. Det en god del de har gjort som jeg har vært enig, men på flere områder så kunne det vært mye bedre. Vi hadde hatt en mer offensiv skolepolitikk med Høyre, vi hadde hatt en mye mer offensiv eldreomsorg med Høyre, og vi hadde hatt en mye mer offensiv næringspolitikk. Nå har vi fått det til fordi at KrF og Venstre blant annet ikke har vært låst til posisjonen når det gjelder reguleringsplaner. Og det har vært en mulighet for oss, og det har vært veldig bra at vi har fått det til. Så har vi møttes på andre saker, for eksempel markagrenser. Det var de to største partiene som gikk sammen og fant mulighetene for å finne gode, langsiktige løsninger. Så det en god del vi også enige om, og det må man bare presisere. Men også en del som vi veldig uenige om, og jeg mener at vår politikk den vil da føre Arendal I en bedre retning når vi inne på næringsutvikling, som tema her I dag, enn det det har vært de siste 4 årene. For der jeg skuffet over Arbeiderpartiet, faktisk. Men det veldig generelt, for du snakker om det skal være mer offensiv politikk på diverse områder. Helt konkret, hva det største feilen Robert og den flertallskoalisjonen har gjort de 4 årene her innenfor næringspolitikk? Nei, jeg synes de har utvist alt for stor grad av skepsis til næringslivet. Når det reguleringsplaner som kjempeviktige for den enkelte, så det akkurat som det konkurranse mellom Arbeiderpartiet og SV om å finne feil. Og jeg sier den perfekte reguleringsplanen, det finnes ikke. Vi skal finne gode reguleringsplaner. Men det har vært en holdning som jeg synes har vært krevende å forholde seg til. Og det har ikke vi råd til. Vi skal ikke gå med på alt som kommer av planen på bordet. Vi skal stille gode spørsmål, men vi skal være på en positiv måte, en veiledende måte og en god måte. Og så det andre jeg sier. Det har vært for liten forståelse på hvor viktig det å få hurtighet på reguleringsplanene. Det tror jeg ordføreren må være enig I. For når vi holder på med 4 år knyttet til veien som skal være regulert, fra Eidam til Nedkilen bru, så det for lenge. Det må man være enig I. Den veien haster, og neste veiprosjekt fra Nedkilen bru opp til Hefningdalen og Jatten, det haster også. Så det helt klart at det å satse på en større planavdeling, det å satse på kompetanse hos saksbehandlerne, som går på hva næringslivet, forventninger, krav og ønsker det også veldig viktig. For noen ganger så tror vi møtes uten at vi forstår hverandre. Så jeg har lyst til å si et forslag som jeg synes veldig bra, og det for Kristiansand. Alle store planer I Kristiansand, det møtes på følgende måte. Da møtes politisk ledelse og den øverste administrative ledelse. Og da setter de seg ned rundt et bord og sier, hvordan skal vi få dette til? Det et positivt spørsmål. Hva kan være hindre på veien? Hvordan skal vi få dette til på en rask måte, en god måte til glede for innbyggerne og næringslivet? Her kommer problemene på slutten her. Det da det oppstår problemer. Og så det tilbake igjen, rykt tilbake til start noen ganger. Nye planer, og tiden går. Så vi må lære litt av de som har lykkes, og det synes jeg ikke de har vært lydhøre for. Det vil Høyre gjøre. Vi vil snakke med alle de som vi kan lære og bli bedre på, for at vi skal få et best mulig næringsliv til glede for alle innbyggerne. Det jo et faktum at det har vært mye bråk også om reguleringssaker eller reguleringsplaner de siste 4 årene. Dere har kranglet omtrent med alt dere kan krangle med, inklusiv nye veier, omkring disse spørsmålene her. Har ikke siste rett poeng? Nei, altså, jeg må bare ta det med nye veier først. Jeg synes at vi har gjort et godt arbeid. Vi har fått lys på nye veier.
Det var jo ikke en selvfølge. Det skjedde på ordførerens kontor faktisk. Rett over bordet så fikk AF-gruppa beskjed om nye veier, regulere inn veilys. Det synes jeg var en bra ting. Og så er det sånn at høres det ut sånn at man ikke har dialog med næringslivet. Vi har en veldig god og åpen dialog med næringslivet. Ønsker næringslivet kontakt med oss, så er døren åpen. Både hos meg, hos administrasjon, til enhver tid. Men at noen opplever å få nei etter å ha planlagt over lang tid, er uheldig. Det er jeg enig i. Og det må vi prøve å unngå med å ha gode, forutsigbare planer. Men så er det sånn at det har ikke vært et formalisert samarbeid i kommuneplanutvalget mellom, altså mellom de partiene som utgjør en posisjon på økonomisaker. Og da er det jo et felles ansvar, Fredrik, også, til å være med på å finne løsninger og ikke bare stå på barrikadene. Fordi at vi, du kan ikke stå og snakke ned også KrF, Venstre og Senterpartiet hvis du skal samarbeide med en etterpå også og klappe det på skolen. Jeg mente jo ikke det jeg sa i valgkampen. Det går ikke. Men vi skal være videre på å utvikle en offensiv næringspolitikk i fellesskap i bystyret i Arendal. Det er jeg veldig stolt over. Mer fremoverlent. Men du sier at dere opptar en god dialog med næringslivet. Den rapporten som næringsforeningen fikk utarbeidet med undersøkelser blant de bedrifter og næringslivet i Arendal, så var et av hovedfunnene at de følte at politikere og kommuneadministrasjon har for liten innsikt i hva bedriftene trenger for å vokse. Ja, og det derfor vi har bygd opp en næringsavdeling. Og det derfor at jeg er ute mest mulig, og jeg ønsker at også komiteen til Pål, som har vært mye ute hos næringslivet, skal være med, enda mer være ute. Vi kan ikke sitte på møterommene her på huset og vente på næringslivet. Vi må ut og møte dere på deres arena til å skjønne hva dere driver på med. Så inviter oss mer også ut, for vi kommer. Det er veldig viktig. Jeg er helt enig i veien til havna med å ta. Det er jo ikke bare denne perioden, vi har ventet i mange år på veien. Men nå har vi fått finansiering på grunn av at Arbeiderpartiet har tatt tak både i fylket og i Arendal, sammen med Kristelig Folkeparti i begge plassene. Så har vi greid å finne et flertall der vi har greid å finne en finansiering på veien fra Nedskil og ned. Den kommer i februar til behandling i bystyret, mener jeg det var sagt. Det er ulike grunner til forsinkelse på den. Men så må jo du, Fredrik, ordne resten av veien. Fordi at vi ordnet faktisk i reguleringen nå rett for sommeren i arealplan, eller kommuneplan, dere støtter jo det også, i forhold til fra Nedskil og opp til E18. The missing link, det må du ordne med regjeringen. Arbeiderpartiet er klar. Ja, og det siste er jo kjempeenig. Altså, vi har tatt opp med samferdselsministeren at vi trenger veien fra Nedskil en bro og opp til Hefningdalen. Og da sier han helt klart tilbake, ja, da trenger jeg to ting. Det ene er at dere må ha en reguleringsplan på bordet, det har vi. Og som er godkjent, og så må dere anskuldere hvor mye den vil koste. Den må inn i nasjonal transportplan. Så enkelt er det. Og så har jeg bare lyst til å si en ting. Jeg synes det er bra at ordføreren har vært rundt sammen med blant annet Geir og Kåre som sitter her. Det er kjempebra. Og det er jo ikke det dette går på. Det går på, det er faktisk hva du stemmer i de konkrete sakene når det kommer til regulering. Og jeg tok jo med KrF og Venstre og FRP i stand, for vi har stått sammen om veldig mange reguleringssaker hvor dere er kritiske. Det må jeg få lov til å si. Hvilke saker da? Det er masse reguleringssaker, Robert. Ja, men nei, venter, du sier bare masse, men hvilke saker helt konkret mener du? Du vet jo hvilke jeg mener. Nei, jeg vet ikke det. Da, men det fint, da kan jeg ta det. Taket på markedskraft, det et godt eksempel. Ja, det et godt eksempel. Vi kan ta ute på His Brygge. Det et veldig godt eksempel. De som har utviklet den sitter jo her. Og så nevnte jeg jo også for deg den reguleringsplanen knyttet til nye Pollen P-hus. Med den innkjørselen der. Ja. Da var det for å bevilge 5 millioner. Nei, jeg var ikke ferdig. For da var det 5 millioner kroner. Så det veldig forvirrende, for vi snakker om en forutsigbar helt overfor næringslivet, så arbeidet på å være enige å bevilge 5 millioner, så vi fikk opp en negativ selskapskontroll, det var det enige. Men i alt den innkjøringen inn i huset, så var de uenige. Og det er ulogisk. Da skjønner jo ikke næringslivet bære, ikke sant? Og det er jo sånne ting vi må se på. Så det handler ikke om festtaler, det handler om konkret politikk, og hva du vet. Kan ikke du svare på? For ikke du stemte jo for de to planstillingene, for det er veldig viktig, Robert. Men hvorfor stemte du? Hvorfor stemte du mot de to planstillingene? Det hadde vært kjærkomfort på planavdelingen, så vi kunne få litt fart på disse plansakene. Det er jo aldri forklart med hvorfor du stemte nei. Det er så små midler. Hvis du slipper han til nå, så mulig vi skal få en forklaring.
Ja, altså, jeg må helt ærlig innrømme og si at det var jo ikke mange saker du kom med på. Vi ban om tre. Ja, men altså, den saken som jeg ville ha tatt opp, hvis jeg vært der, det den opp ved Strømsbygård. Den ville jeg ha tatt opp. Men da skulle jeg kontre med Nyligård forrige periode, men jeg skal ikke gjøre det. Men der har faktisk Arbeiderpartiet stemt det samme gjennom hele prosessen i forhold til Strømsbygård. Og det har lagt inn mye penger fra utbygger knyttet til det. Uheldig at det blir stoppet. Så, som ordfører så føler jeg et trykk på det. Ja, det var 10 millioner. Men som Arbeiderpartipolitiker så føler jeg ikke ansvaret for det. Fordi at vi har hvem vi stemmer på, Arbeiderpartipolitikeren eller ordføreren? Da stemmer man på Arbeiderpartipolitikeren. Men jeg bare sier at jeg føler et ansvar fra bystyret sitt ståsted. Det mener jeg riktig. Så er det i forhold til de andre planene. Altså, du påstod under Arendalsuka at vi hadde stemt imot Pollen Peus. Her har jeg utdraget fra. Du har lest den etterpå også. Ja, ja. Etter du hadde sagt det, så er jeg sikker på at du slo opp i protokoll. Vi stemte før. Det eneste vi stilte spørsmål, det var rekkefølgen i forhold til rundkjøringen som kom i Barbu. Vi stemte jo ikke imot det. Men det handler om i forhold til tak og sånne ting. Det vi ønsket var rett og slett å ha en sentrumslån, sånn at alle sammen kunne få like muligheter til å utvikle. Forutsigbare planer. Vi kan ikke behandle disse reguleringssakene om igjen nå. Overordnet så er jo poenget kanskje at hvis det kommer noen investorer eller noen som vil satse i Arendal og har en eller annen plan eller en idé om å etablere noe, er da den første tanken, har vi noen grunner til å si nei til dette her? Nei. Eller er den første tanken, hvordan skal vi få dette til? Ja, altså, den samtalen har jeg ganske ofte med næringslivet. Forrige uke var sist jeg hadde det. Da er inngangen våres ja, helt klart. La oss få det til. La oss finne gode løsninger. Det er alltid inngangen, så det der nei-stempelet, det synes jeg ikke er fortjent. Mener du at det er en riktig fremstilling av sånn som du oppfatter virkeligheten, Geir-Fredrik? Jeg jobber i næringslivet selv, og jeg snakker med veldig mange i næringslivet, og jeg er helt klar på at de mener Arbeiderpartiet har veldig mye å gå på i forhold til næringsvennlighet. Og det er fordi at de sitter med klart inntrykk av at dere ikke er eksperter på å finne feil. Og den der ja-nei til sommeråpne butikker i juli, det er en viktig sak altså. Fordi at de skjønner ikke hvorfor dere skal sette deres ideologi foran behovet til næringslivet, som ber pent om å være oppe 4-5 søndager hver sommer. Det skjønner de ikke bare. Og så når du sier at vi vil ha en fridag. Ja, da kan du ta en fridag, og du tar en fridag. Men de vil jo selv jobbe. Det er jo det som er kluet. For de har altså ikke så mye penger i inntjening. Og de hadde ikke gjort det for, de gjør ikke dette for moros skyld, og for det beste alt. Det er jo helt frivillig. Du argumenterer med at et av argumentene dine var jo at ikke det var lønnsomt for næringslivet å gjøre det, men ærlig talt er ikke næringslivet bedre til å avgjøre om det er lønnsomt eller ei. Enn det du har. Ja, men poenget er jo at det kommer aktører fra næringslivet, næringslivseiere i sentrum, og sier at vi vil ikke. Nei, det er greit, ja. Ja, da kan du jo bare la være. Det kommer arbeidstakere også i sentrum. Vi vil ikke. Nei. Og for det at du sier at jeg skal ha en fridag, som ordfører har du ikke fri. Du er alltid på. Og det, sånn er det. Så det er ikke for meg jeg snakker om. Jeg snakker på vegne av arbeidstakerne, jeg snakker om familieliv, jeg snakker om fritid. Det er et verdispørsmål, og vi ønsker å sette familien også frem. Og jeg tror det er veldig sunt også å tilbringe tid med familien og ha en annerledes dag, der også arbeidstakerne puster ut. Ja, men det er greit, Robert, at jeg tar inntatt det standpunktet. Det aksepterer jeg. Men da kan du ikke kalle det næringsvennlig samtidig. Det er den dobbelte kommunikasjonen der jeg sliter med. Du må liksom ta et enten eller, fordi at er du næringsvennlig, da sier du ja da. Og jeg mener vi har ikke råd til å si nei. Altså, det mener jeg virkelig. Når du har altså en skatteinngang på 85%. Ja, kom med litt ordveksling. Ja, takk. Det var hyggelig. Nei, altså, vi er jo forutsigbare fordi at vi har gått til valg på nei. Det er greit. Og vi gjorde faktisk en ekstra runde i Arbeiderpartiet knyttet til det. Oppriktig for å høre på om det var kommet nye signaler. Men vi sa nei, og vi går på valg til nei igjen. Så er det jo sånn at det er jo ikke sånn at man er imot næringsutvikling fordi at vi er imot søndagsåpne butikker. Altså, Arendal ble årets båtkommune i fjor. Gjestehavna ble årets gjestehavn i fjor. Det er jo kjempebra. Det er jo sånn som bestemt opp. Det kom jo ikke av seg selv.
Så jeg tror jo gjester faktisk gjør det, det veldig hyggelig. I tillegg til de fantastiske arrangementene som skjer I byen. Jeg må skryte av TEDx, Arendalsuka og så videre. Vi har mye bra, så bidra helt til å snakke opp byen I stedet for å snakke ned. Nei, det vi snakker om, det å gjøre byen bedre. Det jo det vi snakker om. Vi snakker ikke ned byen, det skiller mellom de to tingene. Vi skal gjøre byen mer attraktiv for å flytte hit, bo her, jobbe her og utvikle næring. Men, det det vi snakker men, om. Men for å få det til, så må vi ha attraktive boligområder. Ja. Det satser vi på nå. Vi må ha næringsareal, som dere ikke ordnet forrige periode, som vi har ordnet nå. Vi må ha barnehager som attraktive. Vi må ha desentralisert skolestruktur. Vi må ha en skole I sentrum. Altså, Høyre på fylket forrige periode var jo på tur til å legge ned sentrumsskolen, så plassere det I Nednes. Det fikk vi jo stoppet. Altså, vi må ha videregående I sentrum. Nei, Robert har rett I en ting. Jeg bare si det. Ja, han rett I. Bare en ting. At, nei, du har rett I det at det å ha en veldig god skole og barnehave, det å ha et godt kulturtilbud, det å ha arbeidsplasser, det selvfølgelig viktig. Det en del av attraktiviteten. Men det derfor Høyre så klare på at skal vi få det til, så må vi være ja-kommune. Og si, da må du kutte ut ideologien og si ja til tross for ideologien. Du må si til salen at det ikke så lett å være ordstyrer når det to som prøver å bli ordfører. Men jeg skal prøve... Noen av oss, jeg tipper flere av dere som sitter her I salen, har tatt den der valgomaten på VG, hvor du kan gå helt ned på sånn kommunenivå. Og et av spørsmålene du får der, det I hvert fall på Arendal, det om du tilhenger av at Arendal kommune skal kjøpe tilbake private barnehager. Hva har du svart på det spørsmålet, Robert? Jeg har svart ja, helt klart. Hvorfor skal vi bruke kommunale penger på å kjøpe tilbake noe som fungerer alldeles utmerket? Det handler om en blir väldigt sånt tekniskt men det handler om en fördelningsnyckel I dag när vi brukar en kommunal krona på våra barnhagar så må vi ut med 4 kronor till private och det god ekonomi att ha flera kommunala barnhagar så är det sån det finns också knallgode private barnhagar det är ju inte där det står på knyttet till det men så så gör vi detta också av en annan grund också Det å sikre at de pengene som går til barnehagene faktisk går til barna. Og ikke ut av landet som vi har sett flere. Jeg vet ikke om det skjer her I Arendal, det har jeg ikke bevis på, bare sånn at det sagt. Men jeg sier å sikre det. Men en ting jo sikker på at når vi betaler 13% I forhold til pensjon til de private barnehagene fra kommunale midlene, så ønsker jeg at de 13% går til pensjon til de ansatte. Men det har vi jo fått signaler på at det ikke har gjort. Jeg vet ikke at du har svart nei på det spørsmålet. Ja, det vi opptatt av, det jo en best mulig barnehave. Det det vi opptatt av, som har høy kvalitet. Og nå det veldig gode kommunale barnehaver og veldig gode private barnehaver. Og den mixen, den skal vi ha. Vi skal ikke bruke kroner høyere på å kjøpe en eneste barnehave. Det helt bortkastet penger. Det sa du I programmet ditt før sist valg også. Du har ikke kjøpt en eneste en, det har jeg notert meg. Og det fordi vi har ikke råd til det. Vi må bruke pengene på helt andre ting. Og så har jeg bare lyst til å si det der, at det altså 4% som man snakker om. De 96 andre prosentene som private har ikke blitt kjøpt opp. De drevet av kvinnelige, flotte gründere som har gjort et kjempejobb for å sikre at vi har full barnehavedekning I Norge. Og det synes jeg vi skal gi en stor applaus for. Men ønsker du å slippe til privat også på for eksempel på drift av sykehjem eller økt privat innslag I hjemmesykepleien og på andre sånne velferdsområder? Ja, altså Høyre for valgfrihet. Det innbyggerne, pasienter opptatt av, det en best mulig tjeneste. Og Høyre har helt klart I sin ryggrad at den som kan levere det beste tjenesten til en høyest mulig brukertilfredshet, de kan gjøre den tjenesten. Vi ikke så opptatt om det en privat eller offentlig. Det vet alle. Sånn kan det også bli på sykehjem I Arendal. Jeg sier ikke at det blir det. Men det som vi opptatt av, det gode tjenester. Og det det som må bety noe, og valgfrihet for brukerne. Ser du gjerne at vi får et privat sykehjem I Arendal neste 4-årsperiode, hvis du får flertall I bystyret? Jeg skal ikke utelukke det, men det ikke noe mål for meg. Men jeg sier at vi vil se på alle mulighetene som for best mulig pleie til en best mulig pris. Vi har en skatteinngang som på 85%. Vi blir kompensert 83. Opp til... Ja, 83 og 84 varierer litt, men til cirka 95%. Så vi mangler mellom 5 og 6% I forhold til landsnittet. 6. Ja, ikke sant? Og det betyr at vi må drive smart.
Det er jo det som er klue. Vi må drive smart. Og da kan vi ikke drive med sånn ordet brompolitikk. Ja takk, begge deler hele veien. Da kommer ingen vei. Da kommer vi til å ende i gjeldsfelle. Og derfor så er vi åpne for å snu alle steiner, for å finne de gode løsningene, for å fornye Arendal kommune, for å forbedre Arendal kommune, for å digitalisere der vi kan. Sånne ting Høyre er opptatt av. Og så tror jeg vi ikke skal undervurdere innbyggerne. De er opptatt av best mulig tjenester. Det må vi ikke glemme. Viser ikke historien det at hvis du har innslag av private aktører på et område, så bidrar det også til innovasjon I kommunene, og at du får fornyelse, at konkurranse rett og slett virker? Det jo ikke sånn at Arbeiderpartiet vaksinert mot privat næringsliv. Det hørtes nesten sånn ut. Nei, ønsker du private sykehjem I Arendal neste år? Nei, det gjør jeg ikke. Men altså, og grunnen til det at jeg ønsker at pengene går til innbyggerne. Når vi betaler ut penger til barnehagebarn, altså til å passe barn, så ønsker jeg at penger går der. I forhold til sykehjem, så gikk Høyre på valg I forrige periode og skulle ønske å privatisere sykehjem. Det gjorde dere ikke. Dere satt ned det privatiserer I et utvalg for å se på hvilken tjeneste man skulle ta og privatisere I Arendal. Hva kom egentlig ut av det, Fredrik? Jeg tror den ble lagt I skuff. For det ikke, det drives ganske godt I kommunale tjenester allerede I Arendal. Det kom null, og det var Høyre som ledet det digitaliseringen. Vi faktisk, du må ikke snakke det ned. Fordi, jeg snakket det opp, nei, det var det. Fordi at vi faktisk ganske gode I Arendal I fellesskap, knyttet til det med digitalisering av tjenester. Hvorfor gjennomførte dere ikke dette I forrige periode hvis det var så god idé? Det var en tanke som måtte modnes, rett og slett. Men jeg vil bare kan jeg få lov til å snakke ferdig? Fordi du sa en ting som jeg synes var feil. Du fremstiller det som om de private barnehavene ikke har samme lønnsvilkår eller pensjonsvilkår som de offentlige. Og det faktisk ikke helt riktig. Det mange av de store kjedene, for eksempel Soria Moria-kjeden, har akkurat de samme vilkårene, til og med bedre lønn, samme lønnsvilkår. Så ikke la det bli en sannhet når vi går ut av dette rommet her, for det mer mangfoldig enn sånn så. Det jeg bare lyst til å si. Og så må du være med på en ting. Du enig at konkurranse sunt? Robert Cornelis Nordli, synes du det bra med konkurranse? Ikke det med på å skape bedre tjenester? At vi har en konkurranse? At vi hele tiden, det det som har skjedd. Hvem som startet først med fleksibel åpningstid I barnehavene? Det var jo de private barnehavene. Hvem så først ute med mat? Det var de private barnehavene. Så de helt offentlig kommet etter, og de gjør at barnehavetilbudet totalt sett blir bedre. Helt kort sluttreplikk på tema med offentlig-privat velferd. Ja, jeg synes jo at det sunt med begge deler, men jeg synes at penger skal gå til det skal. Det sånn at når private skal tjene penger, så det en plass de kan hente, så ikke at de gjør det, så det på pensjonskostnader. Jeg spurte kommunalsjefen I dag, ene kommunalsjef knyttet til det. Det noen barnehager som vi kan stille noen spørsmål til I Arendal også på det. Jeg vil bare si at det har jeg sjekket ut. Og jeg står ikke her for å henge ut den enkelte. Men jeg kan si at BPA jo også et område. Vi har hatt en ansatt som gikk over til en BPA-bedrift. Denne perioden. Hun fikk mye dårligere lønn. Mye dårligere lønn. Og de tok pensjon I tillegg, knyttet til det. Som ordfører, så tok jeg, og vi har ikke noe ansvar for BPA-bedriften, så tok jeg ansvar og hadde et eget møte med BPA-bedriftens jurister. De rikket seg ikke, og han sa rett ut til meg, det en plass, Nordli, vi skal tjene penger, så det på pensjon. Det ble sagt rett ut. Så hun skiftet, og fant en annen BPA-bedrift som faktisk ga riktig lønn til henne, som hun slapp å miste lønnen sin, og hun fikk pensjon. Så det finnes gode aktører også. Ja, det det som poenget, at brukeren kan velge BPA selv. Det jo det som hele pointet. Du ikke fornøyd, så kan du bytte. Det jo det som hele intensjonen I det, og det står Høyre for, og det vi veldig fornøyd med. Men en ting skal være sikkert, at jeg legger ikke bestemora mi ut på anbud. Nå tror jeg vi har fått fram skillingene. Hun sikkert mest opptatt av gode tjenester, Robert. Fått fram skillingene på Og det får du I kommunen. Ja. Du kan få enda bedre, kanskje. Det vet du ikke. Hun kjempefølgelig. Men dere ferdig start? Nei. Nei, var du her? Jeg tror vi har fått fram skillingene I dette spørsmålet, så jeg har lyst til å ta det siste temaet og utfordre dere på. Det hva blir det neste store prosjektet I den kommende valgperioden for Arendal hvis du blir ordfører, Geir Fredrik Sissener? Det selvfølgelig mange prosjekter. Som jeg sa, vi har et program her på 44 sider. Vi har brukt over et år på å skrive det. Men jeg kan si det, mange spør meg, hva det aller første vi skal gjøre? Det tre ting. Det ene at vi skal ha dysleksivennlige skoler.
Det over 200 barn som sliter med å lese og skrive. Det det første vi skal ta tak i. Det enkelt å få tak i, men vi skal gjøre en jobb der. Det fortjener de barna. Det andre vi skal gjøre, det å reforhandle den avtalen på, som er inngått under dette regimet, på at vi skal taksere til 9 millioner kroner. Det bortkastet penger. Så enkelt det. Så det, skal vi, det det andre vi skal ta tak i. Og så skal vi starte en langsiktig plan for hvordan vi skal styrke barnehage og skole på en god måte. Og vi må gi dem mer penger. Den underfinansiert. Nå har vi altså per 1. august nå, så har vi altså et underskudd på skolene på 15 millioner kroner. 15 millioner ganske mye penger. Og vi gikk med underskudd på 8,7 i 2018. Det mye penger. Vi har ikke råd til at skolen ikke lykkes i Arendal. Det det viktigste vi har, det barn og unge. Så jobb nummer en for deg skole og utdanning, kvalitetssatsing på skole og utdanning. Det jobb nummer en. Hvis du ja, og så det siste. Det jeg bare si, det siste hvordan vi skal få økt vekst. For den veksten vi har nå, den kan vi ikke leve av i fremtiden. Økt vekst gir mer penger, så vi kan finansiere velferdsgodene. Og det det næringslivet som står for. Og der skal vi sette inn en kraftstøt. Og vi må ha en skikkelig plan som ideen konkret for hvordan vi kan øke veksten, få flere unge til å flytte hit, flere bedrifter hit. Det kjempeviktig. Det skal vi gjøre. Kunne ikke du ha skrevet under på de samme tingene, Robert? Eller det andre? Hva vil du løfte fram som det store prosjektet? På veldig mye av det G. Fredrik tar opp, så vi jo enige. Altså primærtjenester skal prioriteres i offentlig regi. Du var enig i det? Ja, du nikka. Og vi har faktisk prioritert denne perioden primærtjenestene. Altså vi har brukt mer og mer av driften vår på primærtjenestene. Både barnehage, grunnskolen og ikke minst eldreomsorg. Så har vi faktisk brukt mer av kaka vår enn noen gang på de tjenestene. Så har vi fjernet, tatt vekk penger på øvrige tjenester, så det vil si en del ting som ikke er lovpålagt. Det har vi redusert ganske kraftig. Fra 21% av kaka til 17% av kaka. Og det skal vi fortsette med. Vi skal videreutvikle skolen, vi skal videreutvikle helsetjenestene. Så skal vi videreutvikle den unike avtalen vi har fått med UiA. Vårt universitet. En intensjonsavtale som unik. Det ingen andre på Agder som har det. Det et fortrinn. Vi skal utvikle blått kompetansesenter på Agder. Ikke bare Arendal, men Agder. Det Agder-prosjektet. Næringsutvikling, vi skal være garanti for at vi faktisk gjennomfører det vi har sagt knyttet til næringsutvikling av areal og fortsatt ha en offensiv mot næringslivet sammen med næringslivet og i dialog med næringslivet. Vi skal fortsatt satse på heltid i hele kommunen, ikke bare innenfor helse og omsorg som vi har gjort. Vi skal satse på lærlinger også, men så det en ting til som viktig, hvertfall for meg. Det er viktig, og det ikke bare tingene. Men det faktisk enkeltmennesker. Ja, ja. Ikke bare ja. For det at det er faktisk kjempeviktig i forhold til at vi kan ikke akseptere at innbyggerne våre blir rett og slett diskriminert og utsatt for ren rasisme. Og det mener jeg uavhengig av religion, hudfarge, funksjonsevne. Det så kan vi ikke akseptere det. Derfor skal vi ha en handlingsplan på det. Vi skal også i sterkere dialog med politiet knyttet til det, og så videre. Det kommer til å bli første saken vi setter i gang, for det handler om mennesker, ikke alle de her tingene. Da tror jeg det blir siste ordet i ordførerduellen. Da har jeg lyst til å be alle dere som var her oppe på scenen i stad om å komme opp igjen. Vi kan være førstemann til Mølla for først nokke. Fordi at alle partiene skal få lov å ha en sånn siste sluttabell som en avrunding i kveld. Og da tør jeg ikke noe annet enn at vi må begynne med damene. Jeg har jo fått så på pukkelen nå, så... Jeg vet ikke, Ingeborg, kan vi la Millie slippe til først? Hva sa du? Vi la Millie, starter vi. Ja, enig. Ja. Godt folk. For Senterpartiet i Arendal næringslivet og de rammene vi legger for det viktige. De så viktige at... Senterpartiet har dette politikkområdet fremst i vårt partiprogram. Det står mange og sterke næringer gir et variert arbeidsliv med plass til flere. Arendal skal føre en aktiv næringspolitikk gjennom samspill med private næringsdrivende. For å lykkes med dette vi avhengig av en god infrastruktur og alt som ligger i begrepet en ja-kommune.
Alle de politiske partiene enige om dette, men vi har ofte noen områder som vi kjenner litt bedre, eller som vi har føler et ansvar for, at også skal ha en stemme og bli hørt. For Senterpartiet er det viktig at det legges til rette for etableringer i hele kommunen. At stedbundne næringer, slik som jordbruk og skogbruk og fiskerier, også gis muligheter til utvikling og vekst. Skogen vil kunne gi svar på mye, vil kunne gi mye av svaret i det grønne skiftet. Derfor er det viktig at kunnskapen om og bruken av skog øker. Kommunens, næringslivets og forbrukernes innkjøp vil også være med på å styrke det lokale næringsliv. For Senterpartiet er et variert arbeidsliv lokalt en verdi i seg selv, men det krever jo en bevissthet fra oss alle. Det var det jeg valgte å ta med, og jeg ønsker alle et godt valg. Takk for det. Bare litt streng på at vi skal prøve å holde oss til ett minutt. Da hovedlista ved Anne-Katrine Nygaard. Ja. Hovedlista vil jo så absolutt støtte næringslivet. Hovedlista vil aller først ta seg av primæroppgavene, helse, omsorg og skole, som er hovedoppgavene til en kommune. Men samtidig så har vi sett et grønt eksempel på hva som kan skje i en kommune når ikke prosesser går som det skal. Og da går det veldig utover næringslivet. Hadde kommunen, både rådfører og de fem store partiene her, gjort som de skulle ha gjort i forbindelse, dette må jeg dra inn hovedsaken i, hvis de hadde startet med å regulere og kommet til at det skulle være næringsetablering på HV, så skulle det vært lagt ut på anbud, og det skulle vært utsatt for konkurranse. Sånn er det å spenne bein under næringslivet i Arendal kommune med en amatørmessig behandling, tenker jeg. Og det, altså, her å gå inn i styringsprosessene i Arendal kommune, og forholde seg til de lover og regler som gjelder, og per i dag så er saken liggende på bordet i Brussel, og per i dag så kan også faktisk Canvas HV risikere å bli stoppet totalt opp på grunn av en ubrukelig, amatørmessig kommunal behandling. Og da tenker jeg, er det sånn næringslivet egentlig ønsker å ha det i Arendal? Det er jo den beste måten å sparke bein under på næringslivet for de som ønsker. Men jeg stopper der. Takk for meg. Godt valg. Takk skal du ha. Så er det Jens Aldo Nilsen. Ja, vi i Miljøpartiet De Grønne mener at norsk næringsliv kan bli i front på nye grønne løsninger som gir trygge arbeidsplasser. Småbedrifter, entreprenører og private initiativer spiller derfor en sentral rolle i vår næringspolitikk. Vi vil skape en konkurransedyktig og miljøvennlig næringsliv som sikrer varig velferd også etter oljealderen. Vi lever i en avgjørende tid for verden. Det er også nå vi har tid og kompetanse til å ta ansvar for kommende generasjoner. De som streiker ut hver fredag, eller fredagene hver måned. Og verdens fremtider. Før det er for sent. For å gjennomføre det grønne skiftet må vi alle bidra. Også i Arendal. Vi vil at Arendal skal være en fremgangskommune på grønne løsninger og et fornybart næringsliv. Gjør det lettere å starte og drive små foretak. Hvis du er enig, stem grønt for mennesker og miljø. Godt valg. Takk skal du ha. Se på t-skjorta at grønt er ikke hva det en gang var. Einar Kraftmuren, SV. Ja, takk. Jeg vil starte med å rette en spesiell takk til Arendal Næringsforening og Morten Hogstad. Den næringspolitiske handlingsplanen som vi har fått til i Arendal, den har jo blitt til i et tett samarbeid med næringsforeninger, og vi ønsker å fortsette det samarbeidet. Vi er kanskje mer glad i næringsforeninger enn de er i oss, men jeg er veldig glad for at den har blitt etablert. Det har blitt mye, mye bedre og mye ryddigere arbeidsforhold når det gjelder næringspolitikk, det er helt sikkert. Så er det jo sånn at næringspolitikk er jo ikke alt. Målet er det gode liv for alle. Ha gode skoler, sosial trygghet, kultur- og fritidstilbud for alle. Og et samfunn som tar vare på alle, og særlig på de som trenger det mest. Næringslivet, det gir arbeid, og dermed veldig mye av det som det gode liv består av. Derfor er næringslivet veldig viktig.
Det er mange hensyn som må balanseres i politikken, og næringsdrivende kan jo ikke alltid få det sånn som de vil. Det er jo andre hensyn å ta. Men god dialog, gode planer og rollebevissthet, det vil bringe oss langt. Godt Takk skal valg. Du ha. Nå håper jeg at du tilgir meg nå at jeg hopper over deg, Millie. Robert Nordli, Arbeiderpartiet. Tar du tid, Agnes Fredrik? Arendal Arbeiderparti vil arbeide for at Arendal skal være et utstillingsvindu for krafttak mot dårlige levekår. Arendal Arbeiderparti vil alltid arbeide for å ta vare på de svakeste og arbeide for at Arendal skal være et godt sted å bo for alle. Arendal Arbeiderparti er garantisten for en heltidskultur i hele kommunen. Vi kommer til å fortsette arbeide for hele stillingen i tett samarbeid med de ansatte. Arendal Arbeiderparti kommer til å fortsette arbeidet for at alle sammen som ønsker lærlingplass skal få det. Arendal Arbeiderparti vil også etter valget fortsette å legge til rette for vekst. Vekst innenfor antall arbeidsplasser, nye næringsareal og attraktive boligområder. Og for meg som ordførerkandidat og for Arendal Arbeiderparti er hver enkelt innbygger viktig. Uansett religion, hudfarge, funksjonsevne og så videre, kultur. Vi kommer alltid til å stille oss bak de som trenger det. Godt valg. Takk for det. Så det Terje Eiken, Kristelig Folkeparti. Ja, Kristelig Folkeparti har vært en forutsigbar samarbeidspartner for næringslivet i den perioden som har gått. Vi har vært opptatt av samarbeid og dialog for det beste for byen. Det som vi har gjort, det kommer vi til å fortsette på. Det er lurt å se hva de forskjellige partiene har gjort, og ikke bare hva de lover når du skal bestemme deg for hva du skal stemme i september. Nå ønsker alle sammen et riktig godt valg. Det var glimrende levert på 25 sekunder. Her er altså en som klarer å kutte i taletiden. Merk dere det. Pål Korn Pedersen. Takk. Venstre har gjennom blant annet det arbeidet jeg har ledet i komiteen vist at vi har noen overordnede tydelige mål for hva vi vil med næringspolitikken. Vi har ledet gjennom en næringspolitisk plan som er god og forutsigbar. Vi ønsker å løfte de store perspektivene enda tydeligere, blant annet i samferdsel, ved at vi sier at vi tillater oss ikke å ikke diskutere hvordan vi skal finansiere alle de hårete og gode planene som alle kaster opp. Vi sier det fordi at levekår og klima trenger en samferdselsplan som også må inneholde muligheten for en eller annen form for veiprising. Blant annet fordi at 20% av alle husstander i Arendal har ikke bil. Dette handler også om levekår. Så sier vi noe om næringen, og den næringen som vi vil snakke om, det er den hvor vi setter de store målene opp mot nettopp det grønne skiftet. Vi må ha de tydelige målene, det er der vi kan ta en plass, da kan vi også ta en plass i Agder for å bli den viktige tunge aktøren øst i den nye regionen vår. Riktig godt valg, alle sammen. Takk skal du ha. Da det Geir Fredrik Sister fra Høyre. Takk for det. En stemme til Høyre, det en stemme til et næringsvennlig parti. Et parti som heier på næringslivet, som møter næringslivet med positivitet, med samarbeidsvilje og to lyttende ører. Vi skal sørge for at det blir raskere saksbehandling av reguleringsplaner. Vi vil møte næringslivet med forutsigbarhet og langsiktighet. Vi vil at næringslivet i Arendal skal få konkurransedyktige rammer og forutsetninger for å handle både internasjonalt og lokalt. Vi sier ja til søndagsåpne butikker. Vi sier nei til den eiendomsskatten som er i dag. Den skal ned. Vi vil at vi i Arendal kommune politikere skal jobbe tett sammen med næringslivere for å finne gode løsninger i det grønne skiftet med blå vekst og med blå politikk for en grønnere hverdag. Høyre er en garantist og en positiv medspiller for næringslivet. Ha et riktig godt valg. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. Anders Hylland, Fremskrittspartiet. Ja, det er to store investeringsprosjekter vi står overfor. Det er nytt helsehus på Saltre med eget kjøkken og nytt regionalt svømmeanlegg. Det er de to store løfta investeringsmessig. Det vil vi få i gang å arbeide med raskt. Vi vil stoppe denne omtakseringen av eiendommene med en gang, fordi at det er helt urimelig og det er helt unødvendig. Vi har inndekning for å fjerne eiendomsskatten hvis det er vilje til å sette seg ned sammen rundt et bord og prioritere annerledes. Vi ser betydningen av at Arendal skal være en motor i Østre Agder for å møte opp om Kristiansandsregionen. Vi kan styrke Agder ved at vi har to sterke motorer, hvor det ene er vår region.
Vi skal få Arendal til å bli en ja-kommune. Vi skal ikke ha en holdning i administrasjonen hvor man begynner med et nei, og så holder på til man får ja. Vi må ta politisk kontroll. Det vi som politikere som skal styre rådmannen og administrasjonen, og ikke motsatt. Og jeg må si at hvis man ønsker et skifte i byen, hvis man ønsker en ny ordfører, en ny politikk, så uten eiendomsskatt, så må man stemme på FRP. Takk for det. Da det Egil Hagen fra Helsepartiet. Ja, verdighet, omsorg og respekt, det vårt verdigrunnlag. Og vi vil aldri støtte avgjørelser som går imot disse verdiene. Helse involvert i veldig mange politiske avgjørelser. Veier, skole og ikke minst næringsliv. Et godt næringsliv viktig for god helse i befolkningen. Og helsevesenet som den største arbeidsgiveren omkring oss. Men gode beslutninger krever innsikt. Vi har kommunestyre, vi har fylkesting. Og vi trenger sårt mennesker med helsefaglig utdanning og erfaring som kan bidra til at beslutninger tas riktig med tanke på befolkningens helse. Og ikke minst også de arbeidsforhold som helsearbeidere arbeider under. Så derfor vil jeg si til dere, vil dere ha helsearbeidere inn i kommune og fylkesting, så stem Helsepartiet, ha et godt valg. Takk for det. Ingebjørg, jeg håper du har litt mindre stemt nå som du får siste ordet. Jeg veldig glad for det. Jeg bare regner med at mine gutter har skjønt. Pensionistpartiet, vi vil høre på folket. For folkets røst viktig. Dette gjelder både folkeavstemninger og ellers ting når ting skjer. Vi imot bommer, bomringer, og vi imot veiprising. På like linje som vi også imot eiendomsskatten, fordi at alle disse tingene, det med på å hindre, eller de rammer sterkest de som har minst. Vi også imot den nye omtakseringen som lansert. Pensionistpartiet vil ha en trygg og god eldreomsorg, med større grunnbemanning ute på arbeidsplassene. Og dette ikke bare til det beste for de som brukere, men også til det beste for de som jobber der. Det vil sikre de en bedre arbeidsdag. Vi vil ha en trygg skole og en trygg skolevei, og vi vil beholde småskolene, sånn som Eidehavn. Vi ønsker også flere lærlingsplasser i kommunen, og jeg glad for at det sier at det skal økes, men som pensjonistparti så ønsker vi også å sette fingeren på at det er også mye eldre arbeidskraft som ønsker seg ut i arbeidslivet. Vi vil også se på rådmannen sine fullmakter. For det ganske viktig at det blir sett etter, og vi vil gjerne ta tilbake makten til bystyresalen. Innsyn og åpenhet viktig. Takk. Takk skal du ha. Det ble siste ordet fra panelet. Jeg håper at det har gitt noe grunnlag for å gjøre et godt valg for dere som sitter i salen. Og en ting jeg i hvert fall helt sikker på etter å ha opplevd dere her i kveld, det skal ikke mangle ord de neste 4 årene. Tusen takk for en god debatt. Beklager at vi gått litt på overtid. Men takk til dere politikere. Jeg ønsker dere alle, hver og en, lykke til i valget. Vi ser frem til et godt og konstruktivt samarbeid i de neste 4 årene for å utvikle næringslivet i Arendal. Arendal Næringsforening skal i hvert fall være en god dialogpartner og en vaktbikkje i den perioden vi har foran oss. Så takk til dere. En liten oppmerksomhet skal dere få på veien fra Heimdal Sjokolade. Og også tusen takk til deg, Trond, for meget vel gjennomført og ledet debatt. Takk til mine samarbeidspartnere i Agderposten og NHO Agder, og takk til dere alle som kom i dag. Og husk, bruk stemmeretten 9. september. Takk for i dag, og vel hjem.